Dere har jo vært i samme båt her, skjønt, på Christian Radich i juni. Men ny Asker kommune 2020, det er jo egentlig en ganske sånn stor, stor utfordring. Sånn sett skal jeg ramme det litt inn med en historisk reise til en tid som dere egentlig kjenner ganske godt, og det er når, hva skal jeg si, det er i forkant av Magnus Lagabøte. Så det er når Norges lover ble satt, og det er når på mange måter da Norge var nødt til å samle seg, og det var ikke Jan Tore Sanner som sto bak det, for å si det sånn. Men det var slutten av Norges storhetstid. Vet dere når det var? Norges storhetstid? Ja, det mumles vikingtiden. Man kunne jo tenkt Jens Evensen oljeeventyret, eller slutten av 1800-tallet med de store dikterne, men dere merker det egentlig best når dere er i utlandet. Hvis dere sitter og drikker rødvin og snakker med spanjoler og sånn, så utvikler dere det som håndballsupporter har på hodet. Sånn, dere får horn, og så begynner dere å snakke om «Have you heard about the Vikings?» og så videre. Dere blir veldig norske i utlandet. Bare dra til Torrevieja i 17. mai, så ser dere hvor norske det er mulig å bli. Men vikingetiden er på mange måter, da, skal jeg si det. Det er genomet i den norske folkesjela. Men så er det jo det at alle tider har en slutt. Og i 1204, da dør den siste av de store kongene. Og det er kong Sverre. Og da er Norge nødt til å begynne å tenke nytt rundt retning. Og samle seg. Derfor så skal jeg gå tilbake til den tiden. Fordi det jeg egentlig skal fortelle om, det er, hva skal jeg si, hvor mange av dere har lest Kongsemneren av Henrik Ibsen? Rekk opp en hånd, de som har lest den. Ja, det var overraskende mange. Jeg er litt sånn halvveis, ja. Ja, ikke sant? Kongsemneren er kjempespennende i forhold til ledelse. Vi bruker det masse på BE. Det er jo fra 1864, så sånn sett så er det jo over 150 år gammelt. Men han treffer hodet på spikeren i forhold til moderne teori. Og det er det stykket som han bryter gjennom med som dramatiker. Og Ibsen er jo en dramatiker av verdensklasse sammen med Shakespeare. De to deler verden mellom seg. Det vet jo ikke, altså han er mye mer kjent i utlandet enn i Norge. Det blir jo satt opp et Ibsen-skuespill, særlig Dukkehjem og Per Gynt da, et eller annet sted i verden hver uke. Men Kongsemnerne er det skuespillet som setter agendaen, og det dreier seg om ledelse. Når jeg sier vi bruker det mye på BE, så er ikke det tull altså. Det er kjempemye å lære i Kongsemnerne. Ja, nå kommer jeg på at jeg ikke har sagt hvem jeg er, men det har vi kanskje Lene sagt før. Jeg har jobbet litt med Asker, og så har jeg er fagansvarlig for Master of Management, Executive Master of Management på BE. Og så har jeg jobbet i Orkla Coca-Cola, og så er jeg økonom og psykolog og filosof. Ergo forvirret, holdt jeg på å si. Men derfor så liker jeg spesielt å bruke klassisk litteratur og filosofi og litt andre ting. Men, og dere må ikke løpe hjem og lese Kongsemnerne, men dere kan lese de dialogene mellom hovedpersonene i stykket, for de dreier seg om lederskap. Og Ibsen gjør som Shakespeare. Han legger handlingen tilbake igjen til Shakespeare går til Englands storhetstid, Ibsen går til Norge. Og da går han til tiden hvor kong Sverre akkurat er død, og da dukker det egentlig opp tre kandidater for ledelse i Norge. Alle de tre er sentrale i skuespillet. Han helt til høyre for dere, det er biskop Niklas. Han er, hva skal vi si, kirkens øverste leder. Han sitter i Nidaros. Og så har han en distriktskontor, hans er Ladegården i Oslo, hvis dere ikke vet hvor det ligger, en Oslogate. Det var et bygg som var større enn Kongsgården, så dette er en veldig mektig mann. Han heier egentlig på Danmark, så det han egentlig ønsker seg er at Norge skal gå til grunne. Han vil at disse to skal slåss og krangle så mye at Norge går i oppløsning. Det får han ikke helt til, men han blir jo, hva skal vi si, omtalt som maktens ypperste prest. En sånn ordentlig renkespiller av historikere senere. Og dere kan egentlig krysse ut han i forhold til lederskap. Det er ikke så mye å lære. Det måtte vært hvis det blir veldig populært å snakke om lederskap som ondskap. Da kan jeg komme tilbake og snakke om han.
Altså han har gitt opp Norge. Altså han mener at nordmenn mangler moralske anlegg, altså at vi ikke sivilisert nok til å slutte oss til kristendommen. Det går jo i og for seg an å være enig i helgene, kanskje. Eller, hvis du, det han var skuffet over, at når Olav den Hellige kristna Norge, så flytta jo halvparten av Vestlandet til Island. Fordi vi ikke ville oppgi bigamiet. Så vi har jo på en måte... Vi ikke lett å endre på. Men han ikke så interessant. Disse to andre her kjempespennende. Og lett å kjenne seg inn i. Kanskje særlig han til venstre. Det Skule Bårdsson. Og Skule Bårdsson var jarl, senere hertug, leder for baglerne. Så han styrte her. Hele Østlandet, deler hele Østfold, deler av Sørlandet og opp til Hamar var baglernes rike. Og når kong Sverre dør, da er jo sånn sett en ganske normal ledertype da. For når kong Sverre dør, så begynner han å se på CV-en sin. Han. Og så ser han at han har gjort alt som å gjøres, nesten. Altså han har klatret jevnt og trutt. Tatt posisjon etter posisjon etter posisjon, og så når Sverre dør, så ser han sånn, oi, det en ting jeg ikke har vært ennå, og det konge. Så går en sånn automatisk tanke i hodet hans, litt sånn, men da det jo min tur nå da. Og så begynner han å fremme sitt eget kandidatur. Først på Østlandet, og så begynner han i tillegg å begynne å jakte på motkandidater, særlig han i midten. Og det en dere kjenner godt. Det jo ikke Torbjørn Harr opprinnelig, selv om han har spilt vedkommende. Men han kjenner dere altså, fordi det Freia melkesjokolade, så det Norge pakket inn i sølvpapir. Og han begynner Skule å jakte på når han 2,5 år, så må de ta han ut av Østlandet, fordi Skule har bestemt seg for å ta livet av alle potensielle i arverekkefølgen til kong Sverre. Og det jo et problem med norsk historie, ikke sant? Det at kong Sverre hadde en sønn som heter Håkon Sverresson, og han var prins. Og da sto det i stillingsinstruksen til prinser på 1200-tallet, slutten av 1100-tallet, så sto det at prinser hadde rett til 3 friller, eller elskerinner da. Det hjelper ikke å gå på Mac'en og google stillingsinstruksen sin, for det tatt ut for lenge siden. Sånne goder finnes ikke lenger. Men Håkon Sverresson, han anvendte seg av den retten, så han hadde 3 elskerinner, særlig 1 dame. Og det Inga fra Varteig i Østfold, nede ved Eidskog. Hun hadde samkvem med ham, og de fikk barn. Og det var en gutt. Og så det ett problem her, det at Inga fra Varteig, hun var en flott dame, hun hadde nær omgang med flere mektige menn, og hun fødte gutter. Så det sånn 4-5 stykker av dem. Og Skule vet ikke helt hvilken det. Og det tror jeg egentlig at Inga vet det nok. Men altså, ett av barna blir jo fraktet til England og dør, og et annet, det derfor de kjenner det barnet så godt, blir båret fra Lillehammer til Rena. Dere har sett det bildet der, det er Knut Bergsen i 1865. Det det mest berømte bildet fra vikingtiden. 2 vikinger på ski. Det jo opphavet til den moderne 40-årskrisen for alle norske menn. Det jo det egentlig. Hvor mange har gått Birkebeineren? Ja, det sitter her, ikke sant? Det damer også som går Birkebeineren, men vi jo rimelig forvirret i vår tid da. For det første går vi feil vei. Men det tenker jeg litt sånn, hvem vil ende opp i Rena på en måte? Det i hvert fall dusj på Lillehammer. Men de gikk jo ikke den veien. De gikk fra Lillehammer til Rena videre oppover Østerdalen. Og det jo maktpåliggende da, ikke sant? Å bære han her ut av Østlandet, så baglerne skulle ikke få tak i ham. Så en annen ting med Birke nå, det det at... Ja, egentlig det en historie for barnevernet. Hvor mye det en birkebeiner har... Altså, en birkebeiner skal bære vekten av Håkon. Hvor mye har en birkebeiner i sekken i dag? Vet dere det? Det 3,5 kilo. Og hvis du 1,5 år gammel og veier 3,5 kilo, da burde noen sende en bekymringsmelding til barnevernet ganske fort. Før veiden jo 5,9, så den blir jo bare lettere og lettere. Men han kjent, han blir båret ut av Østlandet, og så blir han borte. Og så et møte i 1217 i Norge. Det jo Håkon i sitt 14 år, hvor
man liksom skal gjøre et forsøk på å samle riket. Og da det Bergen i 1217, og da har Skule fått nok, og han finner ikke flere gutter. Han har ikke klart å bli konge, så da går han opp kirkegulvet, den gamle Mariakirken i Bergen. Baglerne har kommet til Bergen med våpen, og så går han opp kirkegulvet til det rådet, eller fellesnemnda, om dere vil, som sitter foran. Og så sier han, enten gjør dere meg til konge nå, ellers prikk, prikk, prikk. Det er ikke noe tvil om hva han mener, altså. Da er det full krig i Norge. Så får han seg tidenes overraskelse. For bak ham opp kirkegulvet kommer en tenåring. Og det er ikke Torbjørn Harr, men det er da denne gutten som er blitt 14. Og det er Håkon Håkonsson. Og så stiller han seg opp siden av Skule, birkebeinerne, som da er Sverres gamle soldater, og som har holdt Håkon i skjul, de har kommet til Bergen med våpen. Så stiller Håkon seg ved siden av Skule, sier han, jeg vil også bli konge. Jeg har det i meg, sier han. Så blir Skule veldig overrasket, sier han sånn, hvem pokkeren er du? Hvor kom du fra? Og så sier han, jeg er barnebarnet til kong Sverre. Så jeg har krav på det. Og da sier Skule at det der må du bevise. Så da må han gjennomgå en løgndetektortest. Og det, ja, man kan si mye om løgndetektortester. De er ikke veldig valide og reliable i dag heller. Men de var litt mer konkrete i gamle dager. Så det er ikke elektroder og puls og svette og sånt man måler på da. Da må man ta og bære jernbyrden, heter det. Og da henter de Inga fra Varteig til Bergen, og så må hun da sverge på at denne gutten er barnebarnet til Sverre, og at det er sønn til Håkon Sverresson. Og da bærer Inga jernbyrden, og det er egentlig veldig, altså det er lett å verifisere og falsifisere sannhet, ikke sant? For at da må hun sverge på at hun snakker sant, og så må hun gå og ta et sånt glødende stykke jern som har ligget i glødende aske, og så løfter hun det opp, og det er helt rødt, og så skal hun gå opp et kirkegulv mens hun sverger, så skal hun legge det ved alteret. Og hvis hun ikke har merker i hendene etter 3 dager, da snakker hun sant. Det kan dere prøve. Og så må Inga bære jernbyrden. Og etter 3 dager så har hun ikke merker i hendene. Og da får jo, hva skal vi si, Skule et problem, altså. Og så begynner han å tvile litt. Sånn, kan det virkelig være at det er barnebarnet til gamle kongen? Han virker jo så sikker selv. Altså, Håkon Håkonsson blir jo mye mer sikker etter dette her. Nå er han helt sikker på at han er barnebarnet. Og da får rådet et kjempeproblem. Vi kan bryte ut full krig. Det er 2 sterke miljøer, og så skal de velge ny konge. Og da gjør, hva skal jeg si det? Det rådet gjør noe som vi pleier å gjøre når vi slår sammen virksomheter eller organisasjoner eller gjennomfører fusjoner. I stedet for å ta valg, så begynner vi å duplisere roller. Ikke noe til forklarelse for DNB i dag, men når de het DNB Nord, så var ikke det én bank. Det var DNB og Nord som hadde slått seg sammen, og så har de tatt én fra den ledergruppa, én fra den gruppa, ny ledergruppe. Én derfra, ny ledergruppe. Så sitter man med sånn, ja, vi har like mye makt som dere. Så bare sitter sånn og setter sammen. Det blir bare rot. DNB måtte bli grønn før den ble en ny bank. Og bytte ut lederne. Ikke tenk på det. Hva dere angår, men i hvert fall så var de feige i 1217. De var feige nok til at de da ikke utnevner én konge, men 2 på 1 gang. I Norge i 1217 så fikk vi egentlig en fantastisk situasjon. Vi hadde 2 konger. Det vil si vi hadde en her som var arbeidende styreformann, og som hadde CV-en full fra før, og som var veldig opptatt av posisjon. Og så hadde vi en ung, engasjert fyr som skulle være administrerende direktør in spe. Og der er Ibsen begynner Kongshemnerne. Der er det han begynner å skrive. Når de to skal styre Norge sammen. Og det er interessant lesning, altså, for de er så forskjellige. Så da starter første akt i Oslo, hvor de sitter i Kongsgården, og så sier Skule til Håkon at du er så heldig, du. Jeg vet ikke selv engang. Du er liksom sånn, sitter her ved maktens tinde som en sånn barnerumpe uten å ha utført noen ting. Du er så heldig, jeg skal gi deg et råd, og det dreier seg om lederskap, og det kan du få gratis.
Og ser Håkon på skolen, så spør han litt sånn, ja, hvilket råd det da? Trekk deg nå. Før du dummer ut. For lederskap, det krever masse erfaring. Massevis av analyse og systemer, jeg vet ikke hva. Og det her har ikke du vært borte før, så det beste du kan gjøre er å trekke deg. Så får han et svar han ikke har regnet med. Det er når den gamle, nei, den unge ser på den gamle, Håkon ser på skolen og sier han, er jeg heldig? Ja, det spørs det, altså. Jeg vet i hvert fall hva jeg vil med kongsmakten, og hva jeg vil med ledergjerningen. Og så begynner skolen å nøle litt, og så ser han på Håkon, og så spør han sånn, hva mener du med at du vet hva du vil? Og så sier Håkon, helt siden Harald Hårfagre, så har Norge vært et rike. Men vi har aldri blitt et folk. Det er som en kirke uten vigsel. Nordlendinger, trøndere. Trøndere, hordalendinger. Hordalendinger, rogalendinger, vikværinger, sogndølinger. Alle krangler med alle. Og det er ikke det jeg vil. Jeg vil at hele Norge skal vite med seg selv at de er ett. Og de skal føle med seg selv at de er et folk. Jeg skal sette tak på kirken. Jeg bringer vigselen. Det er svaret. Og da blir skolen stående sånn. Hva var det du sa nå? Det der har aldri blitt sagt før. Norge var et rike. Det skal bli et folk. Alle skal føle seg som et. Så rister han på huet. Så sier han det der, det går ikke an. Norge har alltid vært i konflikt med seg selv. Og hvis dere hører på det jeg sa nå, så Håkon sier, det høres jo nesten litt sånn Obama-aktig ut. Er det det? Yes, we can, and one people, og sånn. Det høres nesten som man har gått på, ja, har gått på BE og lært seg et eller annet som man skal si. Han skulle lure jo på det, ikke sant? Han stopper opp, og så ser han på den unge, og så tenker han, oi, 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 dette var spennende. Så spør han Håkon, hvor er du? Har den tanken der fra Håkon? Og så stopper han Håkon fra å svare. Akkurat sånn det går iskaldt nedover ryggen på han når han plutselig skjønner at det svaret der, det vil jeg ikke høre. Jeg skrev doktorgrader om den nølingen der, altså. Men hva er han plutselig har blitt så redd for? Hva er det han ikke vil høre med svaret? Er han redd for at Håkon for eksempel skulle sagt «Jeg har gått på BE». Det er et ledelseskurs som har litt sånn retorikk i seg. Der lærte vi at vi skal si sånne ting. Norge var et rike, det skal bli et folk, alle skal føle seg som ett. Er det farlig for skole? Nei, det er ikke farlig. Eller så kunne Håkon sagt at nei, jeg tenker litt annerledes, fordi jeg har vært på en flyplass og kjøpt meg en sånn amerikansk ledelsesbok. Det er jo for øvrig, det vet vi jo. Norske ledere leser ikke kongsemnerne. De kjøper litteraturen sin på flyplasser. Det er det eneste stedet de har tid til å tenke. De har innesperret en halvtime, og det er masse. De selger ledelseslitteratur på alle flyplasser, i bokhandler og kiosker. Det er sånne tynne bøker. Med catchy titler på amerikansk. Det er How to be a great leader in 10 seconds, så jeg en gang. På Arlanda. Og det var så fristende at jeg tenkte, den der må jeg bare ha, altså. Og da tenkte jeg, ja, så er det sånn, man passer på at ingen ser når du kjøper den, da. Du har lest den ut før flyet lettere, står ingentingen. Kongsemnen er stappfull av klokskap, men det er ganske sånn, det leser jo ikke ledere. Men skulle jeg ikke redd for at han har kjøpt seg en bok eller gått på BE, det er noe annet han er livredd for, hva kan det være? Ja, at han ikke har det der fra noe annet sted enn seg selv, altså. At det hviler på hans eget engasjement, for da er han ganske sterk. Da er han vanskelig å kopiere. Så skulle stoppe Håkon, så gjerne jeg vil ikke høre hvor du har det fra. Jeg kan fortelle deg hvor du har det fra. Du har det fra jævelen. Dette er sånn som jævelen snakker. Dette er et djevelsk språk, og hvis du fortsetter å snakke sånn, så kommer jeg til å gå til krig mot deg, sier han. Og det er jo et rent retorisk spørsmål da. Nå er jo han blitt 17. De klarer å styre sammen i 2,5 år. Men tror dere en 17-åring som har vokst opp i skjul blant skiløpere og elitesoldater, birkebeinerne, tror dere at en sånn karakter som har savnet familie hele livet, tror dere han slutter å brenne for felles identitet? Nei, han gjør ikke det, vet du. Så han fortsetter å snakke sånn, han.
Og så renner bare makten ut av hendene på skole. Det er nesten som verdens verste stortingsvalg I innspurten. Hva skal jeg gjøre med dette? Jeg snakker gærent. Og Håkon, alle samler seg rundt og tenker, dette her det vi trenger. Dette her oss. Og så ser skule seg, hva skal vi si, tvunget da, til å gå til krig. Og det I 1221, og da det jo, det ingen. Der barker de sammen. Det egentlig bare Bjørn Dæhlie som bor der. Nannestad, har du hørt om det? Eller det bak Nannestad, oppe I Romeriksåsen. Oppe I Romeriksåsene, der barker de to sammen. Der rant en elv mot Hadeland som et Låka. Og slaget ved Låka I 1221 et historisk slag. Det et internt oppgjør mellom to ledere som uenige om lederskapet. Og det fantastiske at det det slaget birkebeinerne taper. Så for å sitere Ibsen da. Bak skjoldene I sneen sto det ingen. Birkebeinerne flyktet over bakker og mor så fort benene kunne bære dem, sier Skule etterpå. Og så fortsetter han å si, det forferdeligste hendte. Håkon tappte og jeg vant. Og så andre akt tilbake I Oslo, da står han I Oslo alene på Kongsgården og snakker rart. Og så sier han, jeg så trett, dødsens trett. Dag ut og dag inn så går jeg rundt her akkurat som jeg så sikker på makten og retten og viljen. Hva var det Håkon sa igjen? Det svinner som blålys I synsfeltet. Akkurat som du har et ord på tungen som du nesten får tak I, og så blir det borte. Ja, nei. Ja. Ja, nå jeg det. Norge var et rike. Det skal bli et folk. Jeg vil at alle skal vite med seg selv at de rett, og de skal føle med seg selv at de et folk. Og så sukker Skule, og så sier han, helt siden Håkon uttalte denne galmannstanken sin, denne kongstanken, så har jeg ikke øye for noe annet enn det. Dere har hørt om ordet kongstanke før? Der kom det. I det skuespillet. Når Skule sier at det Håkon brenner for, det han engasjert I, en kongstanke. Det. Altså, det noe indre som så sterkt. Og så sier han, kan jeg gjøre dette mitt? Så kommer roter Skule seg. Dette på natterstid. Han driver å reflektere alene. Roter han seg opp en sånn diskusjon med seg selv. Han sier, det mulig for en annen mann å ta, kan jeg ta hans tanke og gjøre den til min? Kan jeg kle på meg kongstanken til Håkon som jeg tar kongskåpen på? Spør han. Så svarer han selv, og så sier han, jeg tror ikke det. Jeg tror han kommer til å dø I mine hender. Jeg har liksom ikke det engasjementet han har, altså. Og så går han enda lenger enn det. Og så begynner han å diskutere med seg selv, hva da best? At denne kongstanken om det nye, at den vokser seg sterk I hans hender, eller at den dør I mine. Jeg ikke enig at det en ganske moden og modig lederrefleksjon å ta? Det mange ledere som ikke tør det der, altså. Hva skulle gjøre på natta? Det klart at hvis du har rotet deg opp I sånne eksistensielle lederrefleksjoner natterstid, da trenger du hjelp. Du enig her? Da trenger man coaching. Altså, der kommer coachingindustrien med en gang, altså. Og den ikke ny, den gammel. Konsulenter og coacher, de har jo en fantastisk posisjon. De kan gå rett inn I de innerste sirkler. Jeg har gjort det selv, jeg. Og så kan de si akkurat hva de vil, og så kan de gå hjem. Det veldig deilig. Det egentlig narrens rolle. Altså, det skallen. Så Skuland står der på natta og begynner å lure på om han egentlig ikke skal være konge likevel, om han egentlig tom inne og ikke brenner for noe. Og så kaller han på skallen sin, han heter Jatgeir. Og da kommer Jatgeir skall inn I stykket. Og det første Skule som konge spør skallen om, det hva skal til for at jeg skal være leder, spør han. Og så ser skallen på kongen, og så sier han, men det jo konge. Ja, men hvis jeg hadde følt meg som det, så hadde jeg ikke spurt deg. Så hvilken gave det jeg trenger? Og så ser skallen på kongen, og så sier han, jeg vet hvertfall hvilken gave du ikke trenger. Og det tvilens gave, for den ser ut som du har allerede. Og så blir Skule litt sånn, oi,
kan tvilens gave være god? Ja, sier skallen, den kan være god hvis den som tviler sterk og frisk. Så blir skuler litt skeptisk, og så spør han, hvem det du kaller en ufrisk tviler da? Den som tviler på sin egen tvil, er svaret. Nå vet jeg at noen av dere begynner å kjenne at dette ble komplisert oppe i huet. Det tror jeg skule også tenker. Å tvile på sin egen tvil, det høres jo ikke bra ut. Og så sukker han og sier han, det der er jo, det er jo døden det. Så vi skal, nei det er ikke døden, det er tussmørket. Det er enda verre. Dette stykket her er ekvivalensen til Shakespeare's Macbeth. Det er om en leder som har kommet seg helt opp på toppen, men som egentlig er fremmedgjort for seg selv. Og som egentlig ikke vet hva han egentlig, ja, hvem han er blitt når han er der, og hva han gjør der. Så vil han ha denne gaven hele tiden, og så sier skallen til han hele tiden, tro på deg selv, Herre. Da er du frelst. Men så Jatkær i sin fortvilelse, så sier han, jeg må jo ha noen om meg som lyder meg uten vilje selv, og som tror usvikelig på meg, og som vil holde seg innerst til meg i godt og ondt, og som kun lever for å lyse og varme over mitt liv, og som må dø om jeg faller. Gi meg et råd, Jatkær. Vet du hva svaret på det der er? Det er et veldig kort og lite brukt Ibsen-sitat som kunne vært brukt mye oftere. Og det er, kjøp deg en hund. Kjøp deg en hund, Herre, er svaret. Skaff deg en bikkje. Og så blir jo skule, det er jo ikke det svaret han vil ha, så han blir jo rimelig fortvilet, og så spør han, kunne ikke et menneske strekke til da? Og så sier skallen, nei, et menneske som kan fylle det der, det finner du ikke, det må du lete lenge etter. Og så ender egentlig hele, så det jo det der med at Håkon Håkonsson, det er jo det tragiske, det er jo et tragisk stykke. Han dør til slutt. Og det er tragisk for han er en tragisk helt, altså han har skjønt hva som er riktig. Og så overgir han seg, ikke sant? Fordi Håkon Håkonsson har ikke tenkt å gi seg. Så jeg sikker på at hvis vi psykologer hadde fått tak i Håkon Håkonsson når han var 14, så hadde Norge sett annerledes ut i dag. For da hadde vi satt den på Ritalin, og så hadde den roet seg vesentlig ned, for han var så utrolig utålmodig. Men han skulle ha gjennom det der prosjektet om at Norge skulle bli et folk. Så han jo på vei inn Oslofjorden, da. Forbi den der 15 mil lange kystlinja til Hurum, Røyken, Asker, Ny Asker. Han kommer togen innover mot Nakholmen og Lindøya Hovedøy. De kommer velten over Ekeberg. Han skal slåss igjen. Og hva han møter? En desillusjonert, utbrent fyr som har skjønt at, vet du hva, jeg har ikke i meg egentlig. Så han går inn i sverden etter birkebeinerne. Går han og kler på seg ledelse som han tar på seg klærne. All forskning tyder på at det gjør det dessverre ikke. Jeg tror det mange ledere som, jeg husker første gang jeg begynte å jobbe i Orkla, da var jeg veldig opptatt av hvordan jeg så ut første dag. Så kom jeg sånn her, så tenkte jeg, er det ledelse eller er det vaktmester? Altså sånn, hvordan er det jeg skal se ut for å bli akseptert for liksom å være leder? Men altså sånn ledelse, hvis man skal oppsummere hele ledelsesfeltet i en setning, så er det at ledelse er en meningsskapende aktivitet. I bunn og grunn så er det ledelse dreier seg om, å skape mening. Og hvis man skal skape mening for andre, hvor må man begynne den da? Da må man kanskje begynne med seg selv, altså. Der ligger det et eller annet veldig unikt. Og sånn sett så dreier seg ledelse seg heller ikke om posisjon og karriereklatring, men det dreier seg om relasjon og hvordan du oppfører deg i relasjon til andre. Og hva du møter deg med i forhold til dette med å skape mening og så videre. Og det skriver Henrik Ibsen om i 1864. På mange måter så er det der feltet er nå. Vi har hatt en diskusjon innenfor ledelsesfeltet som har gått i snart 20 år, og som egentlig baserer seg på det samme. Og her er jo Ibsen egentlig treffer hodet på spikeren 150 år for tidlig. Da. Men har dere hørt om det skillet her før? At det er forskjell på ledelse og administrasjon? Har dere hørt om det? De fleste kan kjenne det i egen jobb, altså at
Det kan være helt to forskjellige ting, å drive med lederskap og mening og retning, og det å drive med administrasjon. Og den diskusjonen her, det synes jeg morsomt med akademia, den egentlig ikke ny. Fordi Salesnik fra Harvard, som skrev en artikkel, og det jo en av de viktigste innenfor ledelsesfeltet, som heter Leaders and Managers, How Are They Different? Den skrev han i 1977. Men da var det ingen som la merke til den artikkelen, for den traff ikke tidsånden. Så det han gjorde da, han putta den i skuffen, og så ble den arkivert, og så ga den han ut igjen i 1992, og da smalt det. Han hadde ikke endret på en fotnote. Men ut av det skillet her, så kommer det masse teori som dere har hørt om. Endringsledelse, eller transformational leadership. Hvis dere har hørt om endringsledelse, så er det en type tenkning som kommer ut av dette skillet her, og det baserer seg innenfor strategifeltet. Mintzberg blant annet, som har gjort det til et stort poeng, at når du driver med strategisk planlegging 3, 4, 5 år frem i tid, så må du være klar over at virkeligheten kommer til å forandre seg underveis. Og hvis du planlegger uten å ta hensyn til det, og bare driver med avvikshåndtering, så ender det opp et sted du ikke vil være om 4-5 år. Sånn at veldig mye av strategifeltet har tatt dette innover seg også. Det er jo, Mintzberg skrev en bok i 1993 som heter en forferdelig titel, den heter The Rise and the Fall of Strategic Planning. Da skulle vi sett på BE, altså. Da gikk alle akademikere og liksom, ja, nei, de bøkene her skal jeg ikke ha lenger, altså. Dette er jo... Nå er det ny litteratur. Og det er et vesentlig skille. Fordi ledelse og administrasjon, og Salesnik, som på en måte er opphavsmann til dette her, han, det er egentlig en artikkel som egentlig bare flagger en bekymring. Om at vi noen ganger blir så opptatt av å administrere at vi glemmer å lede. At det egentlig er ganske vanlig å begynne å leve sitt eget liv. Og så sier Salesnik at administratorer, altså det fokuset det skal vi ha, de skal være opptatt av stabilitet, eller de skal sikre at vi gjør det vi har blitt enige om. Sånn sett så er det et fokus som dreier seg om å gjøre tingene riktig. Mens lederskap, i større grad, dreier seg også om nyskapning og endring. Og ikke bare være opptatt av å gjøre tingene riktig, men også være opptatt av å gjøre de riktige tingene. For eksempel når omgivelsene forandrer seg. Ser dere forskjellen på de to setningene der? Ser dere at det ser egentlig veldig likt ut, men innholdsmessig er det litt forskjellig, altså. For det ene dreier seg om hvordan ting blir gjort. Det andre dreier seg om hva ting betyr og hvorfor vi gjør det vi gjør. Og det er, hva skal vi si, et vesentlig skille. For å høre med dere, hva synes dere er enklest? Å gjøre tingene riktig eller å gjøre de riktige tingene? Jeg liker å snakke om dere selv, men sånn på et generelt nivå. Hva tenker dere er lettest å drive med? Det er å gjøre tingene riktig. Altså, man har gjort målinger på norske ledere. 85% av tiden så gjør de tingene riktig. Driver med administrasjon. Det er å ta en diskusjon på om vi gjør de riktige tingene, som går mer på hvem er vi, og hvorfor er vi til. Det er litt mer krevende det, altså. Og for å være helt ærlig, der er ikke den, hva skal jeg si det, plantasjen, den organismen her oppe, den er ikke alltid på vårt parti. Menneskehjernen er såpass dynamisk og omstillingsdyktig, hvis den må, parentes, at hvis du setter alle iPader og iPhoner sammen i hele verden, så kommer du ikke opp i det potensialet av synapsebindinger som ligger i en menneskehjerne. Men den er sleip, altså. Altså, den har egne hjelpeprogrammer. Så hjernen, den har slått seg på Enoch, den. Energisparing, og det gjør den i 9-årsalderen. Så begynner den å logge ned. Da har den akkumulert 30-40 jord om dagen i flere år. Og begynner å ta det litt mer med ro. Sånn i 12-13-årsalderen, da er hjernen rimelig kongsemnerne av Ibsen. Om ordet kongstanke på skolen, og en halv side vi skulle skrive da. Så prøvde jeg å si til en sånn, men du vet det, at pappa kan litt om det der, vet du. Det ligger jo i bærekraftmålet, men respekt som begrep. Vet du hva det betyr? Respektare. Se en gang til. Prøv å forstå andres perspektiv. Det ligger masse nysgjerrighet i bunnen av det.
Men der ikke vi I hverdagen, altså. Fordi vi driver ikke med nysgjerrighet. Vi driver med verifisering. Vi går gjennom verden sånn her. Og så ser vi sånn, ja, nei, det der vet jeg hver. Det har jeg sett før. Skal bare få bekreftet. Det første dere gjør, det å gå sånn her. Jeg må ha kaffe. Før jeg gjør noe som helst, så skal jeg drikke kaffe. Hva gjør dere etterpå da? Setter dere ned sånn, for da vet dere jo. Man kan ikke bare gå rundt og sette seg ned. Og så begynne å jobbe I anførselstegn. Så leser vi litt nyheter først. På et eller annet tidspunkt så kommer liksom, tenker man, ja, nei, nå må jeg jo begynne å jobbe. Og hva gjør vi da? Da begynner vi å lese mail. Og så raser det inn. Det kommer innboksen, så klokk, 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 klokk. Og hvis dere litt sånn flink pike, flink guttsyndrom, så tenker dere sånn, jeg skal svare på alt det. Nå skal jeg være skikkelig effektiv. Og svare fort som bare det. Jeg kan gjøre sånn som vi gjorde I Coca-Cola til og med. Vi begynte å prøvde å lage et sånt effektivitetsmål hvor folk, vi skulle rate folk på hvor fort de svarte på mail. Da satt jo folk og ventet da. Da sitter sånn, der kommer en mail, jeg har svart. Med kopi til to. Så alle klar over at jeg har svart tidlig. Og da var det en eksponensiell økning I mailingen, den gikk rett I taket. Og det blir litt sånn drit I innholdet, bare svar, altså bare få svar. Og så svarer vi. Og når vi har svart, da jo neste operasjon, og det litt mer sånn, jeg må lagre den mailen et eller annet sted. Der kjenner jeg at jeg, der jeg begynt å bruke lang tid nå, altså. Fordi jeg har sånn, lagt meg en sånn mappestruktur I siden av innboksen min. Fordelt på prosjekter og ulike greier. Det, altså, det, den mappestrukturen, den blitt ganske komplisert, altså. Ikke ta fra meg den liksom, det ingen andre som skjønner den heller. Den større enn julegrana på Trafalgar Square. Det massevis av systemene over der. Så kan jeg sitte og se på en mail, og så tenker jeg sånn, hvor det den skal hen? Den der hører jo ikke hjemme, den hører jo ikke hjemme noen sted. Ja, da må jeg kanskje lage en ny mappe da. For sånne mailer som det der, altså på nivå 9 her nede. Kan jo ligge en mappe. Skal jeg kalle den mappa for noe? Den kan jeg kalle ikke så veldig viktige ting, kanskje, som jeg ikke kommer til å se igjen, og så drar jeg ned dit. Sånn, der den arkivert, og der lunsj. Og sånn går dagene. Og sånn, vi utrolig flinke på å gjøre tingene riktig. Da vil jeg, ja, kan jeg si til dere, jeg nesten litt sånn bekymret for offentlig sektor iblant, altså. Så jeg jobber jo med flere offentlige instanser og direktorater og sånne ting. En direktør sa til meg, får ikke gjort noen ting, vi. Bare driver og rapporterer. Ta 3 dager å fylle ut en reiseregning. Bare driver og rapporterer til et annet direktorat blant annet. Så jobbet jeg med de også. Så sa jeg til den direktøren at de der borte, de sier at det et helvete å rapportere til dere. Og da sier han direktøren at nei. Jeg tror de har misforstått litt, jeg Kjetil. Første nivå. Og spør lederne, hvorfor gjør dere det dere gjør? Og så får du til svar, hakke peiling. Jeg bare jobber her. Spør far min. Og så må du lenger inn og spør, ja, hvorfor gjør dere det dere gjør da? Aner ikke. Jeg bare leder her, jeg vet ikke. Spør far min. Og så må du liksom lenger og lenger inn for å finne ut hvorfor driver vi med dette her egentlig. Og da får vi håpe at et eller annet sted så henger en fyr I horna. Hvis det henger en fyr I horna, så det Per Christian Foss som henger der. Det riksrevisor som henger I horna. Men hvis Selesnik og Mintzberg og disse har rett, så det enda verre enn det, for da har han tatt ned for lenge siden. Da har systemet nesten begynt å leve sitt eget liv, altså. Det jo livsfarlig. Det var jo Selesnik sin bekymring. Og det jo morsomt I forhold til kongssemnerne, for du ser... Skule og Håkon, det renskårende typer. Skule råbra på administrasjon og gjøre tingene riktig. Det som treffer han rett I fleisen, det ikke hvordan ting skal gjøres, men hvorfor? Hvorfor skal han være leder? Hvorfor skal Norge gå I den retningen? Hvorfor skal det være sånn? Og så ser han at det har han ikke. Og derfor at det begrepet kongstanke egentlig skreddersydd for lederskap. Og hvis man skal bryte det ned, teoretisk, så inneholder det flere ting. For det første så ligger det I et engasjement til grunn. Det jo det skulle ser han ikke klare å kopiere.
Men det noe som personlig for deg som leder, altså, som du ønsker å få utrettet. Det sånn eksistensielt, sånn, dette her vil jeg få til. Hvis ikke vi får til dette her, så kan det like godt være det samme. Du må være, og det vet vi jo i forhold til unge i dag. Hvis det en ting det har gått inflasjon i, så det kunnskap. Og unge i dag, det en ting de leter etter. Det engasjement. Det å være med på noe som betyr noe. Derfor må jo på en måte ledere, de som skal lede i endring, de må ha det samme. Så ligger det dette her, da. Her ligger all utålmodigheten til Håkon. Det må være en viljebakk. Og det må være mot til å handle på det. Det tror jeg også treffer Skule ganske tydelig. Når han ser hvor engasjert og hvor handlekraftig denne unge er. Og så kommer det viktigste av alt, og det treffer ikke dere. Det, og dette mener jeg. Dere som, ikke sant, sa Lars i stad, ja, det blir 70 frivillige møter til det. Da tenkte jeg sånn, fittrakkerne er glad vi har sånne folk i hele tatt som tar på seg frivillige verv. Og som er villige til å bidra til fellesskapet. Men sant, en del ledere, de tenker sånn, og jeg trodde det dreide seg om min egen karriere. Ja, de faller av her, altså. For lederskap dreier seg ikke om antall G i folketrygden. Eller, ja. Hvis jeg hadde sagt sånn, hopp ut av kommunestyret, så skal dere få være med på et kjempespennende prosjekt. Og det toårig, og dere skal jobbe i Kjetil Eikeset AS. Skal få godt betalt. Og hele verdigrunnlaget og visjonen basert på en ting, og det å maksimere min AFP-ordning. Høres det spennende ut for dere? Nei, det gjør ikke det. Verdens mest leste lederbok kom ut i 2001. Noen av dere har helt sikkert vært borte i denne boka her. From Good to Great heter den, av Jim Collins. Han har skrevet en oppfølger som heter Great by Choice, om hvor viktig valget i ledelse, som kom ut i 2011. Det Collins og de har sett på, det hva kjennetegner virksomheter, organisasjoner og fellesskap som overlever over tid. Altså som overlever variasjoner i makro. For hvis du har sett på norske virksomheter fra 2004 til 2007, så hadde alle lederne vært fremragende. Alle pilene gikk oppover. Det måtte nesten ha vært, hva skal vi si da? Det måtte ha hatt antisosial personlighetsforstyrrelse og depresjon for å gjøre det dårlig. Det måtte liksom, skal jeg faen meg ødelegge her? Fordi det gikk så veldig bra. Men så skjer det nå i 2008 og 2009. Og så ser man hvilke virksomheter er det som bygger og bygger og som på en måte varer over tid. Og da finner man, når man faktoranalyserer dette her, så finner man egentlig veldig tydelige ledertrekk. Det Collins og de er blitt tatt for i akademia og kritisert for med rette, det at de prøver å si at dette dreier seg om kausalitet, og det kan de ikke. Det ikke sånn at fremragende ledere skaper fremragende fellesskap. Det kan være andre veien. Er du med på det? Altså at fremragende fellesskap skaper og tiltrekker seg fremragende ledere. Men vet du at det en råsterk positiv samvariasjon mellom de to, fellesskapet og lederne. Hva kjennetegner de beste da? Da kan dere se på dere selv. En profesjonell vilje, kaller de det i forskningen. Og det brutt ned i tre ting. Og for det første så dreier det seg om å tørre å tenke stort eller jakte på store resultater. Hvis man tenker karrieremessig, hva farlig med å tenke stort? I politikk også, altså. Hva farlig med å tenke stort? Du kan gå på en smell mye fortere. Det jo livsfarlig å tenke stort. Det må du ikke finne på. Det eneste du gjør å heve lista for å rive. Vi har ekstreme problemer med venterespons. Altså, vi så utålmodige. Eller kulturen vår jo basert på behovstilfredsstillelse, for å si det sånn. Det derfor vi har gullrekka på fredag. Men det der med utholdenhet, de kaller det jernvilje, men det går på disiplin og utholdenhet. Det går på å stå i motgang, rett og slett, og holde ut over tid, kjennetegner de beste lederne. Og så nesten det mest spennende alt, som så utfordrende i vår tid, og det fremragende ledere, de tør å tenke langt fram. Vi tør å tenke, det vi skal få til sammen, det tar tid det altså. Romerriket ble jo heller ikke bygget på en dag for øvrig. Men ting tar tid. Det jo et problem for norske styrer også, når de sier til administrasjonen, nei, vi skal ha resultatet neste kvartal.
Det tar tid å bygge noe stort. Det tar tid å få til ting. Og der blir vi på en måte, hele filogenesen vår, hele kulturen vår blir jo utfordret på dette her, for vi er så ekstremt kortsiktige i tenkningen vår. Hvis du har hørt om turbokapitalisme, i bunn og grunn så er det hele tiden liksom sånn at vi skal ha resultatene nå. Men du kan ikke få det nå, altså hvis du skal bygge noe som kanskje skal vare, og som det tar tid å bygge. Før med dere, det kan jeg fortelle dere, det vet jo ikke dere nå. Men nye Asker, det kommer aldri til å bli glemt, det dere skal gjøre frem til 2020 og litt inn i 2020. Det dere kommer til å få til sammen, altså det er 15 mil kystlinje der, hele landet mellom Drammen og Oslofjorden. Det er masse historie, hva skal jeg si, unik biotop og naturmiljø. Og dere skal samle det, og dere kommer til å bli husket for det. Jeg kan fortelle dere, det vet jo ikke dere nå. Alle dere som sitter her, det vil bli sunget sanger om dere. Det visste dere ikke. Det vil bli skrevet dikt av hva de tre kommunestyrene fikk til sammen. Alle dere som er her nå, navnet deres kommer til å bli hedret på sånne svære steintavler rundt i den nye kommunen. Og alle kommer til å være kjempeglade i dere, men vet dere når det skjer? Og her er jo, her er den lille haken da. For det er jo alltid. Vet dere når det skjer? Det skjer, ja, det, ja, for noen av dere så er det faktisk ikke lenger til enn det da. Men det kommer til å skje den dagen dere ligger på et gamle med tenna i glass og glemt hva dere heter. Det var da dere lykkes. Og da er jo spørsmålet mitt, er dere fremdeles interessert i å være med og bidra? Og det er en del som tenker, vet du hva, nei, det synes jeg var litt lenge til. Altså. Jeg vil ha æren før det. Men her blir vi jo, her blir vi utfordret. Selv om man kan se mye både vilje til retning og tydelighet og utholdenhet til, blant norske ledere, så blir vi utfordret her, men vi blir utfordret enda mer her. Og dette er jo mange som sier sånn, teoretisk sett, så er det interessant, for dette er en klassisk paradoksal kombinasjon. Storhet på den ene siden, ydmykhet på den andre siden. Og ydmykhet her sånn, det går på at ambisjonene man har, de er ikke på egne vegne, litt som jeg snakket om i sted, men det er på fellesskapets vegne. Og det man fant, og det er jo kjempespennende, det er morsomt, ikke sant, at fremragende ledere, de er egentlig ganske sånn, de er ikke så interessert i å stikke seg frem alltid. Det er egentlig ganske beskjedende og sånne ting. Man tenker, han har dress, han har gråstenk, han har vært på Skavlan, han er fremragende. Men sånn er det ikke, altså. De virkelig beste lederne, de, ja, forskerne er litt for bløffa da, de kommer i alle fasonger, for å si det sånn. De er tynne, og de er tjukke, og de er noen er gamle. Det er jo litt sånn, er det mulig? Skulle ikke du pensjonert deg nå? Og det er damer også, det er jo litt sånn, er det damer også? Hvis det er fremragende kvinner også nå? Noen har ikke hår på huet engang, ikke sant? Det er sånn, ok. Til og med noen som stammer. Altså du ser det ikke, det er ikke der det, ja, for å sette det på spissen, det kan godt være dere altså. Når jeg ser meg utover. Det er ikke der, hva skal vi si, storheten blir definert. Det er på et annet nivå. Og det dreier seg noe om her nede. At de har en indre overbevisning om noe. De tror på noe. Det er noe de brenner for som de ønsker å utrette. Og det gjør at det blir fulgt, altså. Og det er jo, hva skal vi si, det er utfordrende i vår tid, ikke sant? For hvis det er en ting vi vet, og dette her er... Ja, dette er jo slått fast både samfunnsvitenskap og psykologi og det ene med det andre. Vi lever i en tid som man egentlig kan kalle en sånn narsissismens tid. Altså vi er så selvfokuserte. Facebook-grupper og profilbilder og jeg vet ikke, har dere Facebook? Ja, har noen av dere? Ja, nei, jeg har det, ja. Altså. Har dere liksom tenkt at jeg lurer meg om å få meg et nytt profilbilde snart? Så jeg ser litt fresher ut. Så jeg har blitt veldig sånn selvfokusert. Dere vet at det produktet som det ble solgt mest av i fjor, vet dere hva det produktet var? Hele verden? Selvfokusert. Christopher Lash, Anthony Giddens, Richard Sennett fikk jo Nobelprisen for å si at vi lever i narsissismens tid. Farlig for unge da, ikke sant? Selvmordsraten går opp den. Hvis du ikke får noen som gratulerer deg med dagen på Facebook, vi blir kjempesårbare.
Men den der selvfokuseringen, den skrev jo, dette jo et kjærlighetsdikt. Du, Kierkegaard, det Kierkegaard som problematiserte dette her i boka si Enten eller, som dreier seg om valg, som dere hører, i 1843. Og da hvis dere får sånne kjærlighetsdikt, da har dere med en narsissist å gjøre. Det Johannes som skriver til Cordelia. Han prøver å bryte en forlovelse mellom Cordelia og Edvard, og det klarer han. Så skriver Johannes, du vet, jeg holder meget av å tale med meg selv. Jeg har i meg selv funnet interessanteste personen i mitt bekjentskap. Av og til så har jeg fryktet for at jeg skulle komme til å mangle stoff i disse samtalene, men nå er jeg uten frykt, for nå har jeg jo deg. Jeg snakker da nå og i all evighet om deg med meg selv, om den interessanteste gjenstand med det interessanteste mennesket. Akk, jeg er kun et interessant menneske, du er den interessanteste gjenstand. Det er fantastisk kjærlighetsbrev. Det falt jeg for. Dere vet at hele Narcissus-myten, det at man på mange måter blir så opptatt av eget bidrag og glemmer andres, som er et ledelsesproblem, den er ikke akkurat ny, altså. Så at ledere står sånn her, ja, nå har fellesskapet virkelig fått det til. Det er klart, alle har bidratt, men ja, noen har kanskje bidratt litt mer enn andre, da. Jeg tror jeg tar den talen. Og så skal man stå foran hele tiden. Den er gammel. Altså, myten kommer fra den romerske antikken. Skrevet på keiser Augustus sin tid av Ovid om Narciss, en fyr som gikk bare rundt og var opptatt av å få tilbakemeldinger. Så egentlig en ganske sårbar type. Da, for han fikk aldri nok av tilbakemeldinger fra andre. Han står ikke så godt på egen plattform, men han gikk bare rundt og sa «Jeg er verdens vakreste mann». For hun snudde på pronomene. Så han gikk rundt og sa, vet du hva, jeg er så flink, jeg er dritflink, det er ingen som er så flink som meg. Det er ingen som er så flink som deg. Det er ingen som er så flink som deg. Tre. Og så får han se seg selv for første gang. Det var jo ikke speil på den tiden, men jeg hadde vannspeilet. Og så titter han ned, så ser han sånn, er det meg? Er jeg så pen? Jeg visste ikke at jeg var så pen. Og så må han litt nærmere, og så glepper han taket, og så detter han ut og drukner. Og hver gang jeg leser den fortellingen, så tenker jeg sånn, akkurat sånn her, et eller annet budskap her, altså. Det er akkurat sånn her, et eller annet budskap, det er noe vi skal lære her, altså. Ja, det er nok det. Den ligger, hva skal vi si, den er bekreftet i forskning 2000 år etterpå. Og det ligger, begge de to tingene der ligger i dette kongstankebegrepet. Å være engasjert i noe stort og brenne for noe, men ikke for egen del, men for fellesskapet. Det er klart, sånn sett så kan man jo si, gå til samme tid da. For det var, det har, ja, fantes fremragende ledere før også, altså. Hvis dere har lyst på et, nå er det litt tidlig med julegaver kanskje, men hvor mange av dere har sett Gladiatoren? Ja, mange av dere har sett den på grunn av Maximus eller Russell Crowe til høyre her. Det er jo en fantastisk film egentlig, som kommer ganske nært på hvordan keisertiden i Roma var. Men han til venstre, som dere ser i starten av filmen, det er keiser Marcus Aurelius. Filosof som har skrevet en dagbok som dere får kjøpt på, kommer det skjult reklame for Tanum og Noli da. Men dagboka han setter til meg selv, og det er hans egne refleksjoner om eget lederskap til seg selv, så den skulle aldri vært gitt ut. Så det er bra den er på Kappelens upopulære, sånn sett. Men han er spennende, altså. Fordi han skriver om akkurat de samme tingene. Så er det noen fantastiske råd til seg selv, da. Og da tenker jeg at dette her kan være en sånn all right ting å ta med seg til pause. Alle virker vi sammen mot ett mål, noen fullt bevisst, andre gjør det uten selv å være klar over det. For deg står en og blir klar over hvor du selv vil ha din plass. Så vi er alle en del av noe større, altså. Men så må vi bidra, da. Hver enkelt med det vi har å by på. Klarer vi 10 minutter pause nå, så blir jeg kjempeglad. Går et kvarter, så blir jeg ikke så glad, men det går helt fint, jo. Men prøv å fortere litt, da.
Skal vi bytte? Ja, Vi ser han hvor du ligger han da. Det nå du tar påfarerne? Ja. Ja, flott. Jeg tror, se på den salen hvordan de følger med. Det så morsomt. Her en som følger med, ser jeg. Det en av våre politiske ledere. Hjertelig takk. Jeg skal ta meg... Klokka 17:55, jeg ser på Tuss eller deg da.
Ja, da vi I gang igjen. Da har dere fått kongstanke som begrep. Så nå skal jeg gå litt sånn videre på det. Hva skal jeg si da? Man måler lederskap på enklest, og det handlekraft. Det skrives det masse om for tiden. Og særlig en Joseph Badaracco på Harvard, det mange, som på en måte sier at uten handlinger, uten handlekraft, konkret reell adferd, så lederskapet verdt fint lite. Og da det noen nordmenn som veldig spennende å se på. Og de litt nærmere dere enn Håkon Håkonsson og 1200-tallet. Ja, han ene veldig nærme dere, fordi skuta hans den skal først til Tofte, så til Vollen, og tilbake igjen til den kommunen som dere skal stå sammen om. Vet dere hvem som har sagt det sitatet bak her? Nei, det ikke jeg som har sagt dette her. Det ville jo vært utrolig bra hvis... Men det her har ikke jeg sagt først. Han som har sagt dette her, han veldig opptatt av endring. Og det kjempemye å lære av ham når det gjelder lederskap, og det Fridtjof Nansen. Han har dere hørt om. Så vi må begynne med han før vi ser på Roald Amundsen. De spennende I forhold til ledelse, fordi de to staker ut kursen for det nye Norge, både I forkant og etterkant av unionsoppløsningen med Sverige. Egentlig så grunnen til at vi... Unionsoppløsningen et resultat av Fridtjof Nansen sine bragder. Og han den egentlige kongen I Norge. Altså hvis han hadde sagt ja, så hadde han blitt konge. Valgt av folket. Men han jo egentlig republikaner. Det han gjorde var å dra til Danmark og hente en prins I stedet. Og så sa han, du må bli skiløper og lærte han å gå på ski. Men Fridtjof Nansen jo mye, hva skal vi si, mer kjent internasjonalt enn han I Norge. Han får fredsprisen I 1922. Husker dere hvorfor? Det på grunn av katastrofen I Russland. Og dette med Nansen-passe og sånne ting. Han redde jo ut over 500,000 russere fra via Vladivostok, Østruta, ut av Russland etter Første verdenskrig, fordi da var det en enorm sultkatastrofe der. Og det ikke rart, fordi når tyskerne gjorde sin framrykning, så tok russerne og brukte brente jordstaktikk. De brøt opp jorden og ødela alle bygninger, og det jo effektivt I krig. Fienden ikke noe sted, og det ikke noe næring, det ingenting å leve av dit de kommer. Men det litt nedtur for de som bor der. Så derfor så bryter ut en sultkatastrofe etterpå, og da sitter Vestmakten og diskuterer. Og de har kommittemøter på kommittemøter I Versailles og Paris og så videre. Sikkert I Brussel som I dag også. Og de blir ikke enige om noen ting. Eller ting tar all for lang tid, og så sier Fridtjof Nansen og går an til Røde Kors, og så får han lånemateriell, og så frakter han 500,000 ut selv. Fordi han tenker at det går ikke å vente. Men da får han et problem. Han har plutselig 500,000 båtflyktninger. Ja, det vi jo kjent med I dag også. Og da det han da gjør at da går han til Vestmaktene, så sier han, kunne det vært mulig at flyktninger får... minsterettigheter, det vil si at de har krav på mat og ly dit de kommer og blir behandlet på en ordentlig måte, og da sier Vestmaktene det greit. Da må de ha et bevis på at de flyktninger, og da får de et eget pass. Da kommer ikke Fridtjof Nansen på noe bedre enn sitt eget navn. Nansen-passet. Det kunne jeg tenke meg å ha vært førstemann til. At alle får et eikesettpass, og det vil si da de krav på en gratis øl I barn, for eksempel, et eller annet sånt. Men den ideen tatt, Fridtjof Nansen, altså Nansen-passet, det første flyktningepasset, og han bruker jo store deler av sitt voksne liv på å være opptatt av Folkeforbundet og menneskerettigheter. Det som spennende å se på, det uansett hvilken periode man ser I den mannens liv, så det preget av mot, og handlekraft. Jeg tenker noen ganger sånn, hvis han spilt poker med Fridtjof Nansen, Texas Hold'em eller noe sånt, det ville vært slitsomt, for han hadde gått all in hele tiden.
til dette den beste talen han holdt. Den holder det 1926. Det en lang tale hvor han har fått enda en doktorgrad, æresdoktorgrad, og så skal han takke for den ved universitetet i Glasgow. Så det i Skottland. Og så før talen han har skrevet ett manus, og så går det litt sånn... Ja, der sier han blant annet at det akkurat som det to menn i ham. Det en systematiker, en akademiker og systematiker, som tenker veldig nøye gjennom ting. Og så det en ung, utålmodig sjel som ikke klarer å vente, og som vil skape noe. Så sier han, det nok denne unge, utålmodige delen av meg jeg har mest å takke. Og så forandrer talen seg, fordi hele Europa har invitert seg selv. Det den gangen det var flest folk på University of Glasgow, fordi det var akademikere fra hele Europa, politikere fra hele Europa, kongelige fra alle ville høre Fridtjof Nansen snakke. Og så det jo masse unge studenter til stede, og de ønsker å høre om isbjørner og polarekspedisjoner, og så begynner han å snakke om hva det var som gjorde at Norge tok sånn posisjon som de gjorde. Da sier han, jeg har alltid synes at den lovpriste retrettlinjen en felle for folk som ønsker å nå sitt mål. Og den lovpriste retrettlinjen i polare strøk og ekspedisjoner, den britisk. Det var en regel som britene hadde nedfelt, nemlig at hvis du prøver å komme deg nordøstpassasjen til finsk-svenske Nordensjøl og komme nærme iskanten, så må du passe på at ikke båten fryser inn i isen. Fordi da blir den brutt sammen av skruis. Og det hadde britene erfart fra tidlig 1800-tall, at båtene blir skrudd ned. Så hvis dere blar i gamle bøker eller drar på Frammuseet, så kan dere se bilder, gamle bilder, Jackson sin ekspedisjon fra 1850. Da var det 60 briter som gikk rundt på isflak etter at båten var skrudd ned. Svære galerer, sånne kjempedigre Pirates of the Caribbean-båter, som blitt knust til pinneved. Og så går det iskalde briter rundt med parrykk og sånn Christmas pudding, for det har jo med seg alt fra London. Så går de rundt på isen og fryser, og så kommer det en liten isbjørnfamilie, tusene. Så de blir jo spist en etter en, det forferdelig. Så britene livredde for å fryse fast isen. Og det ble en sannhet om hvordan man skal gjøre ting. Og så står Fridtjof Nansen i Glasgow i 26 og harselerer med den britiske tenkningen, og det blir jo godt mottatt i Skottland, kan dere tro. Det digger jo folk. At han står og pisser på The Great British Empire, hvis dere tenker på sangen deres, Rule Britannia. Britannia rule the waves, altså de styrer det i hele verden som et imperie. Og så sier Nansen, retrettlinjen, den en felle. Og så fortsetter han, la meg fortelle dere en hemmelighet ved slike såkalte heldige foretagene som det kan ha vært i mitt liv. Altså han her en filosof, hør med dere. For det litt skjevt utvalg. Jeg tror det flere flaksekråker enn ulykkesfugler her. Men flaks ikke jevnt fordelt altså, i en befolkning. Noen har flaks. Og det kan være grunner til at man lykkes, akkurat som det grunner til at man mislykkes. Så fortsetter Nansen og sier han, hvis jeg har vært heldig, så har det vært fordi jeg har brent mine båter og brutt broene bak meg, sier han. Det høres jo veldig kompromissløst ut. Da spiller han egentlig på Cortés og Pizarro når de spanske konkvistadorene kom til Sør-Amerika. Så sto Cortés på stranda med masse soldater, og så skulle motivere dem til å gå inn i jungelen. Da var det bare indianere, bevepnet sådanne. Så sa han, er dere interessert i å være med og oppdage nytt land? Altså her inne er det jo, dette blir farlig. Og så står alle soldatene og sparker i sanden. Liksom, ja, vill og vill. Og så sier han, før dere svarer, så vil jeg at dere snur dere. Og så snur de seg, og da ser de at ute i den bukta, så har Cortés satt fyr på alle båtene. Så han har brent opp retretten. Det på stranda de her. Og så spør han soldatene, da spør jeg dere en gang til, er det fortsatt noen som interessert til å bli med? Og så de har ikke noe valg, han har brent opp retretten.
Og spiller Fridtjof Nansen på dette her I talen, og så sier han, da kaster han ikke tiden bort med å se seg tilbake, men skulle ha nok å gjøre med å se fremover. Det ikke et annet valg for deg og dine menn enn fram. Du må slå deg gjennom eller gå under. Skjønner dere hvorfor den båten verdens sterkeste treskute står på bygdøy? Skjønner dere hvorfor han heter fram ut fra den talen her? Den heter egentlig fram utropstein. Den båten heter ikke kanskje fram. Den heter ikke kanskje fram vi som at det menn innenfor et signifikansnivå på 95 vi måtte høyde for. Vi får se. Den heter ikke vi får se om vi kommer fram eller. Den heter ikke fram og tilbake. Den heter fram. Den basert på at han har turt å ta et valg, og så handler han på det. Og sånn sett så Fridtjof Nansen kjempespennende. Dette et annet sitat fra han da, samme tale, sier han, det jo ikke de meninger en mann har, sier han, eller de dogmer han tror på som av betydning for hans medskapninger, men det hans handlinger. Selv de høyeste drømmer over skyene av liten verdi hvis det ikke fører til handling. Hvis det en ting man ser det på I hans liv, så det nødhjelpsarbeid. En gang I året, det vet jo ikke vi da, men I oktober hvert år, så står det 500 personer, I hvert fall på Polhøgda ute på Fornebu. På gressplen der hvor han ligger begravet, vet dere hvem det? Det armenere. Fordi når ottomanerne klemte til på slutten av Første verdenskrig, etter tapet ved, altså slaget ved Gallipoli, så går de inn I Armenia. Det dette som Erdogan og tyrkerne sier at nei, nei, det var ikke folkemord. Men de drepte jo armenere for fotet. Hvem var der, tror dere? Og handla. Fridtjof Nansen. Om man ser for en sånn Indiana Jones-type. Og drar armenere ut av Armenia. Så det var en professor fra Berkeley som på Dagsrevyen for noen år siden som sa alle armenere I dag, han var for å besøke barnebarnet til Fridtjof Nansen, han sa at alle armenere I dag etterkommere av de som Fridtjof Nansen reddet. Det ikke basert på hverken systemer eller visjoner eller drømmer over skyene. Det basert på konkrete handlinger. Og Fridtjof Nansen utrolig tydelig på dette her. Og sånn har han egentlig alltid vært. Altså. Grensesprengende, egentenkende, og når han også bryter, løp opp I midtstuen og skulle hoppe og fløy og var bare ute, så han fra en akademisk familie, så han visste at han måtte begynne på universitetet. Og da velger han det studiet som mest utetime. Hvilket studie det? Det biologi og zoologi. Og så tar han seg utdanning, og så gikk det jo fortere på den tiden I dag. Da. Så han begynner på doktorgraden allerede av en alder av 22 år. Og vet dere hva han tok doktorgraden på? Slimålens nervesystem. Og da det lett å le og tenke, ja, ja, det der hørtes jo artig ut I 4 år. En encellet organisme. Man kunne jo tenke at man kunne gjort det litt mer komplisert og spennende, men det var det geniale, altså. Fordi på den tiden der, på slutten av 1800-tallet, så hadde Charcot I Frankrike begynt å snakke om nervesystemet. Freud lurte på hva det var. Og det Freud mente, det var at alle spindler I hele kroppen henger sammen. Mens Nansen var en av de første som lurte på, kan det være sånn at det impulser som hopper? Og så har akkurat mikroskopet blitt oppfunnet. Og det Marconi, altså Marconi I Italia, oppfunnet mikroskopet, så går han og ser ned celler. Hver samling slimål. Vi deler det, altså. Men han, for at den doktorgraden foreleses på preklinisk medisin. Altså det noe medisinstudenter må lese I dag, så han bidrar jo til medisinsk forskning så det holder. Men hvorfor klarer han det? Jo, fordi han sitter I Oslo, og så han ikke fornøyd med mikroskopet på universitetet, for det dårlig. Og så får han en helt vanvittig tanke. Han skriver brev til Marconi, som verdens beste mikroskop, om ikke han kan låne det. Og nå vil jeg at dere tenker på dere selv. Det noen dere kunne tenke dere å prate med en eller annen rockestjerne eller internasjonal politiker eller hva det som finnes I verden som dere kunne tenke dere å ta og prate med før vedkommende dør? Finnes det et menneske dere kunne ønske at dere kunne truffet?
Mange av oss har det. Jeg har en Charles Taylor, en sånn gammel elev av Martin Heidegger, en filosof i Canada. Jeg har aldri skrevet brev til han. Eller lurt på om vi skal ta en kaffe. Vet du hvorfor? Jeg tenker han ikke har tid. Det står mange foran meg i den køen der. Fridtjof Nansen er ikke sånn. Han tenker det skader jo ikke å spørre om jeg kan få låne mikroskopet. Så han skriver brev han til en av de største vitenskapsmennene i verden. Ja. Hva tror dere svaret er? Hello, my name is Fridtjof Nansen from a country Norway. You never heard about it. We're in a union with Sweden. I don't know if you know what that is, but can I borrow your microscope? Det er jo litt frekt, da. Vet du hva svaret er? Selvfølgelig. Så hyggelig at noen spør. Jeg sender det nordover. Men det er jo fordi han tenker at jeg kan jo i hvert fall prøve. Og det der er så lett å kjenne seg ned, altså. Det er ubehagelig for meg å tenke på det, men Arne Næss husker dere. Gamle filosofen. Han er egentlig sentral i oppbyggingen av akademia på 1900-tallet. Exfil er hans idé, satt i Wienerkretsen, har fulgt Europa hele veien. All mulig samfunnsvitenskapelig tenkning. Og så begynner han å bli dårlig. På 90-tallet så begynner han bare å fly rundt og bokse, hvis du husker det. Skulle bokse med journalister. Og det kuleste var det han traff en bokser, en bikkje. Det var jo en boksebikkje. Han var liksom sånn strikt på hvem som skulle treffe Arne Næss, så jeg fikk ikke gjort det. Men jeg fikk en telefon en dag fra lillesøsteren min, som drev og studerte grunnfag biologi. Og så ringte han meg og sa sånn, hei Kjetil, vet du hva jeg har gjort i dag? Og så sa jeg, nei, jeg vet ikke, hva har du gjort i dag? Jeg har vært hjemme hos Arne Næss. Nei, ja, jeg har vært hjemme hos Arne Næss. Hele dagen. Og så sa jeg sånn, hva du sa, hva sa du nå? Nei, jeg bare fant ut hvor den bodde, så dro jeg opp og ringte på. Og så tenkte jeg sånn, ja, det er også en måte å gjøre det på, da. Precis. Og så sa han sånn, nei, han drev og spiste frokost, og jeg lurte på, da fikk jeg komme inn og spise frokost, da, for jeg hadde jo ikke lurt på om jeg hadde spist frokost. Så satt jeg... Han hadde jo ikke noe å gjøre den dagen, så vi gikk ned i Almenkollen og kjøpte lunsj, og så dro vi opp igjen, og så ble jeg til middag. Da husker jeg at jeg sto og tenkte sånn, jeg hørte hun fortalte det, så tenkte jeg, din lille, frekke drittunge, tenkte jeg da. Stell deg i kø, altså. Det er ikke din tur. Men det der, den frekkheten der, den hadde han også. Så han får jo det der mikroskopet. Og da går det jo kjempebra. Det er ikke flaks. Det er fordi han prøver. Men så har han en utfordring. Veilederen hans er i Bergen. Så han må stadig ta Bergensbanen frem og tilbake. Og da opplever han jo et veldig vanlig problem. Hva er det? Kjøreledningen på Finse er dette ned, og NSB og Jernbaneverket har allerede begynt å legge skylda på hverandre. Det er helt normalt. Hva, og der er Fridtjof Nansen skiller seg fra mange av oss. For hva er det vi gjør da? Da står vi på Oslo S, og så begynner vi å klage. Så sier vi, fader, ta møkk og drit og dra, sier vi. Vet du hvorfor vi sier det? Det er fordi vi ligner på noen i et norsk eventyr. Det vet vi altså. Espen Askeladd er ikke norsk, han er gresk. Men hva er det vi leser for barn? Vi leser eventyr. Det er sånn de får satt opp verden for seg. Det er masse råd i eventyr om hvordan man skal lykkes og ikke lykkes, og hva som lønner seg. Der er det alltid sånn med Espen, at han hjelper andre først, og så får han hjelp tilbake. Dere har lagt merke til det. Og så er han nysgjerrig, han driver og plukker opp ting. Og så tar han alltid, det, hva skal jeg si, med det utgangspunktet han har, så gjør han så godt han kan. Og så hører barn på dette her i senga, så tenker de, ja, det her legger jeg meg på minnet. Espen får alltid prinsessen av alle kongeriket til slutt. Men vi som leser eventyrene, er vi Espen Askeladd? Vi er voksne. Vet dere hvem vi ligner på? Per og Pål. Det er mye lettere å kjenne seg inn i. Og Per og Pål, de får jo prøve før Espen hver gang. Og de får også en matpakke. De får litt bedre matpakke enn Espen, men de er misfornøyd i utgangspunktet. Så vi er sånn, dette her er bare møkk. Nå kan ikke gå ut og prøve lykken med den matpakka her. Og så går de ut, og så møter en gammel mann som er sittet fast i stubben i 100 år, og som er skrubbsulten, og så spør han, kan jeg dele skreppe med dere? Så sier de, nei, det er ikke noe å dele, det er bare dritt dette. Det er møkk.
Og møkk blei det, står eventyret. What you see is what you get. Altså, de går bare og klager på at det noe drit, og det blei det. Det blei bare dritt. Fikk ikke til noen ting. Og sånn mange av oss, når vi står på Oslo S. Nansen jo ikke sånn som dette her. Så når kjøreledningen dette ned, så begynner vi å si, fader, ta møkk og drit og dra, altså. Nei, det her funker jo ikke. Det bare å gi opp med en gang. Det han gjør da, at han tar toget til Haugastøl, og så spenner han på seg ski, og så går han over Hardangervidda. Og det han blir belønnet med da, er han oppdager han at Hardangervidda, den er helt flat den. Og i tillegg, hvis du står sånn på ski, og så holder en duk foran deg, så kan du kite over. Det er jo kjempegøy. Nå er jo det en stor industri der oppe. Flere ganger så hopper han av toget og går over deg med vilje. Og han synes det er så spennende. Det har jo ført til at alle rommene skulle trekke frisk luft, og ikke at 20 meter fra hotellet og så mot Gjøkulen, så var det dårlig vær da, det snødde, blåste. Og så plutselig så snur jeg meg, så er hotellet borte. Og sporene mine var borte. Jeg husker jeg sto i dress og tenkte sånn, jeg tror det er den veien her. Prøver å gå tilbake akkurat. Så det er et veldig sånn spennende klima. Det oppdager jo Fridtjof Nansen. Mens vi står på Oslo og klager. Når han er ferdig med denne doktorgraden, da har han egentlig fått nok av akademia, så da ønsker han å komme seg ut. Så han mønstrer på en skute som heter Viking, og den skal egentlig fange sel på Grønland, på østkysten av Grønland. Så kommer de seilene fra Tromsø inn hit, og så skal de fange sel. Her ligger det masse sel. Og så, det her er en del av det Fridtjof Nansen har lært av livet. Ting går aldri som du har planlagt. Fordi de kommer, og så begynner de å fange sel, og så kommer de for nærme iskanten, og så fryser båten fast. Og så sitter Viking en måned fast i isen. Og da skriver Nansen i dagbøkene sine at ja, de 24 fangstmennene da, de setter seg rett ned og begynner å klage. Og sier, fader, ta møkk og drit og dra, sier de. Akkurat som Per og Paul. Kjøttet blir dårlig, kona blir dritsur, alt jeg har planlagt fra meg går til helvete, vi kommer senere hjem, dette her er noe jævla drit. Og så klager de. Men Fridtjof Nansen, han løper rundt på isen og finner ut en ting som de andre ikke får med seg, for de er så opptatt av å klage. Og det er at selv om du sitter fast i isen, så driver du egentlig ganske fort nedover. Så du kan med andre sitte fast og flytte på deg på en gang. Og det er en sånn erkjennelse som han putter i minnebanken sin. Og så får du en idé. Den måneden. Er det mulig å gå over Island? Nei, over Grønland, tenker han. For det er ingen som har gjort. Britene har prøvd mange ganger, svenskene også. Da går de fra en norsk skysstasjon på vestkanten av Grønland, som heter Godthåp. Da hører dere hvor jævlig det er der. Hvis du må kalle det stedet du bor Godthåp, da sliter du fælt. Det heter Nuk på hos Eskimoene eller Inuitene. Her har det vært masse ekspedisjoner, men de har fulgt den britiske regelen om at du må snu før det er for sent, for du må sikre retretten. Så alle har snudd her sånn. For her er det 1000 meter opp. Britene lurte jo på at dette er et gigantisk område. De lurte på, er det tempererte zoner her oppe? Hva er det oppe på Grønland? Mens Fridtjof Nansen står her, og så tenker han, jeg vil gå den veien. Ikke den veien. Hvis jeg går den veien her, da kommer jeg til å snu, fordi her er det jo varmt. Så det er mye mer logisk ifølge Nansen å gå herfra, for da har du et mål å gå til. Og så går han til svenskene i 1887, og vi er i union. Og så sier han til Nordenskjøld, kan Norge og Sverige gå over Grønland sammen? Feil vei, fra øst til vest. Og så sier Nordenskjøld, det gjør ikke Sverige. Og det gjør ikke Sverige, fordi det er Sverige og England som er stormakter i polarekspedisjoner, og du begynner ikke i et terreng hvor du ikke har noe å trekke deg tilbake til. Så han sier, det blir ikke Sverige med på. Og da sier jo Nansen, da gjør Norge det alene. Og så vil ikke regjeringen støtte, så han får penger fra Danmark. Men så, 27 år gammel, så setter han opp en liten ekspedisjon, og den eneste erfaringen han egentlig har, det er at han har vært, hva skal vi si da, skiturist på Hardangervidda. Og skal nå gå over Grønland. Jeg begynner å fryse meg en gang. Så man må tåle mye kulde, så man er veldig god på ski. Så han leiter etter sånn Vegard Ulvang-folk. Petter Northug ville han ikke hatt med. Han hadde bare hengt bak helt til slutten, og sånn kom første mål. Det er liksom... Og så har han fått hørt et rykte. Han er kjempenysgjerrig.
Litt som Espen, altså. Askeladd. Han har hørt at reinsamer og folk som har vært veldig mye på Finnmarksvidda, de har en sånn følelse av hva som er nord. Det er en sånn magnet i seg. Og da tenker han, hvis det er sant, så vil jeg ha med to samer, og da er det fylkesmannen, altså sysselmannen på Svalbard, som får i oppgave av Nansen å finne to samer. Og det klarer han. De to samene, de blir funnet på Rorbua i Tromsø. De sitter sikkert i en sånn NRK-program eller noe sånt. Han finner to samer, Balto og Ravna, på en pub i Tromsø. Og så blir de tilbudt 4 årslønner med reindrift for å gå på en norsk ekspedisjon over Grønland. Og så tar de reiser ned til Oslo, og de får høre hele veien at er det gærne. De gutta der har tenkt å gå feil vei. Men han ser, ja, det er flere som sier at det kan være noe i det der. Ja. Samene er flinkere i snøstorm enn nordmenn, altså. Du kan prøve det rent empirisk. Hvis dere får tak i en 100% reinsame, så tar dere en fra Hurum eller Røyken eller Asker, skjenker de fulle, putter de en snøstorm og sveiver de 10 ganger rundt, så er det på gruppene med større sjanse for at samen sjangler nordover, mens nordmannen han bare vemer helt vilkårlig rundt. Så at de er flinkere i et sånt miljø. Og så kommer de inn. Det er en liten ekspedisjon, og Fridtjof Nansen han har bestemt seg for å kalle båten Jason. Og Jason og argonautene er den opprinnelige Espen Askeladd-historien fra grekerne. Så dette er jo en sånn eventyrreise. Så kommer de inn her, og så skal de gå opp her. Det er planen, 1000 meter opp, over Grønland, ned på andre siden. Men det går jo ikke som planlagt. For de kommer inn her, og så fryser de fast i isen, og så begynner det. Dette er det 5-6 mil. 10-15 mil på det verste med drivis før du kommer inn til fjell. Og der driver de med kajaker og ski og telt og overnatter på sånne isflak som er kvadratkilometer store, som banker sammen i grov sjø, og den begynner å brekke opp. Forteller jo da Nansen i dagboka seg at en natt var det så kritisk at det brakk opp rett ved teltet, så de la seg for å sove i kajakene. Og da fant de to samene ligge i bånden av en kajak med bibern. Helt sikre på at de skulle dø. Dagen etter så går Balto og Dietrichson rett gjennom isen og ned i havet. Dette er sånn pluss 2 i havet og minus 30 på isen. Og da står det hutrer og fryser, og da skal Balto ha sagt «Fytte helvete, jeg skal aldri mer drekk». For han hadde sagt ja til dette her mens han var full i Tromsø, så liksom... Han er så oppgitt, og det går så dårlig. De kommer seg ikke inn til kanten, så det er først her nede. I slutten av juli, da kommer de inn til fjell. Er det noe vits å krysse Grønland her? Ja eller nei? Nei, det er ikke det. Det er bare tull. Vet dere hva som er fristende da? For mange av oss? Det er å begynne. Vi har så anlegg for Per og Pål. Da hadde det vært her sånn, har man all anledning til å si «Fader, ta møkk og drit og dra, altså!» Dette funket jo ikke, det. Dette går jo ikke i det hele tatt. Vi gir opp. Men det er interessant hva de gjør, da. Da drar de skiene og kajakene opp igjen hele veien langs land til dit de skulle gå opp. Det er nesten en sånn moral om at de har hatt så mye motgang så lenge at nå er det noen som belønner dem med flaks. Så nå får de plutselig en lettere reise fordi de ikke har gitt opp. Det de finner ut, her er jo akkurat som Pardangervidda, er ganske flatt her. Så det de gjør, de spenner sammen kajakene med ski imellom, og så setter de opp et lite seil av en sånn teltduk. Og så seiler de over Grønland. De måler hastigheten på de raskeste dagene, så har de over 60 km i timen i snitt på disse her farkostene sine. Otto Sverdrup forteller at han sitter og prøver å holde det sammen, og så roper han bak til Nansen. Nå går du unna, Nansen, og da har han dette, ja, for lenge siden. De blåser over Grønland. 13. september er de midt på, og i slutten av september er de over. De har kommet ned på andre siden. Så kommer de ned til Gottorp. Det har gjort noen ingen har sagt var mulig. Altså, britene, de hadde jo dømt det til døden i Times og sånne ting på forhånd. Jeg tenker noen ganger at han, Jon Arne Riise, norske fotballspillere, de blir veldig fort krenka hvis media er sinte på dem. Fridtjof Nansen ble harselert med internasjonalt.
Greeley, som den største autoriteten i verden på polare områder, han sa Fridtjof Nansen levde et spennende akademisk liv. Ja, nekrologen, den må familien skrive nå. Det han skal gjøre, det er umulig. Han ble hengt opp, som hengt ut som en sånn der villbass i brittiske aviser. Ja, hvor han blant annet sa at det som irriterer meg med norske ekspedisjoner i forskjell fra svenske og britiske, det er at de bruker ressurser på å planlegge selvmord. Men, og jeg ikke uenig i at nordmenn skal ta selvmord, bare så det jeg har sagt. Altså, brittisk humor fantastisk. Så han sa, det irriterer meg ikke at nordmenn vil ta selvmord, men det irriterer meg at de bruker masse, altså at det er et ulogisk opplegg for selvmord. Det er bedre å skyte seg i huden og drive med den greiene her. Og når han kommer over i slutten av september, så har han gjort noe som gjør at hele verden står stille. Det er bare det at han kommer to dager for sent, fordi den siste postbåten til Norge har forlatt Grønland for vinteren. Da er det mange som ville satt oss rett ned og sagt, fader, ta møkk og drit og dra, altså. Det gikk jo ikke. Får vi jo ikke gitt beskjed eller noen ting, helvete, eller sitter jo og klager. Da tar Dietrichson og Nansen og setter seg kajakene, og så padler de en postbåten. For den bruker en uke på å bryte seg ut av isen før den kommer ut i havet. Så gir de brevet, og så står de alle europeiske aviser på forsidene dagen etter. Nordmennene gjorde det britene sa var umulig. De har krysset Grønland på ski. Og da står ikke på, for å si det sånn, da, her er bildet av de som gikk over. Her ser dere Balto som lovte seg selv at han aldri mer skulle drikke. Det er en vanvittig ekspedisjon, basert på vågemot, men egentlig veldig mye analyse, og ikke minst en sånn ekstrem detaljorientering i forhold til utstyr. Så det blir skrevet en del om dette her i dag. Men nå står det ikke på penger lenger. For nå har Bjørnstjerne Bjørnson begynt å skrive dikt. Og nå har Norge bestemt seg for å... For at, ikke sant, vi har helt ulik ontogenese, så det er, vi er forskjellige, nordmenn og svensker. Dette liker jo ikke Gunde Svane her. Men vi ble kalt for norskis på 1800-tallet. De fra nord med ski på beina. Det heter ikke Norwegians eller noe sånt. Og vi var i union med Sverige, men det er jo helt åpenbart at når Sverige ikke vil være med, og Norge gjør ting på egen hånd, så begynner nå regjeringen å se at de spør nesten Hansen sånn, er det noe mer du kunne tenke deg å gjøre? Og da har jo han fått en idé. For når han kommer tilbake til Norge etter å overvintre hos Eskimona, han var kjempenysgjerrig i forhold til inuitenes kultur og klesdrakter og kosthold og så videre, så har det skjedd noe i verden. En amerikansk ekspedisjon, finansiert av henne, kjenner veldig godt, det er Stanley. Og Stanley er en rik industrimagnat i USA som sitter og lurer på, hva kan USA gjøre for å bli satt på kartet? Det er samme fyren som fant Livingston i Afrika, hvis dere har hørt om det. Dr. Livingston, I presume. Stanley er ferdig med Afrika. Nilens kilde er funnet, og så bestemmer han seg, hva er det største USA kan gjøre nå? Nordpolen. Så sender de en svær amerikansk ekspedisjon opp til de nysibirske øyer, så fryser den båten seg fast og blir borte. Det skjer i 1882. Fridtjof Nansen krysser Grønland i 1888. I 1889, når Nansen kommer hjem, så finner man vrakresten av den amerikanske ekspedisjonen ved Independence Bay. Etter 8 år. Med andre ord, de ble borte her, og det ble funnet vrakrester her. Hva kan det tyde på? Ja, da, ikke sant? Her er egentlig to hypoteser. Det ene er at det er noen som har bært det ned dit. Ikke så sannsynlig. Det andre er egentlig at hele dette området her ikke er fastland, men drivis, og at det går strømmer over Nordpolen. Og hvis det er riktig, og så Fridtjof Nansen tenker, da er jo nesten... Nå er britene, nå sier de sånn, det er greit, de er gode på å ski, de gikk over Grønland, men det greiene her, det er umulig. Og da skriver Nansen i britiske aviser, så sier han, ikke noe er umulig, det mulige tar bare litt lengre tid. Og sånn sett må dere ikke være så pessimistiske med hensyn til sammenslåing i 2020. Altså. Det er ikke mulig.
Og det jo interessant, det som spennende, som synes jeg, en ting dere kan ta med dere hjem, det hvordan vi tolker informasjon, og hvor egentlig hvor sløve vi noen ganger til å diskutere premisser for de sannhetene vi opererer med. Fordi det var en sannhet at man ikke skal fryse seg fast i isen, fordi det livsfarlig. Og når Jeanette ble funnet her i 1889, så stod det i alle aviser, norske, svenske, danske, engelske, amerikanske, at Jeanette, vi har funnet vrakresten her, den skrudd fast i isen, og den knust. Eo ipso, det livsfarlig å bli skrudd fast i isen. Det går an å tolke det fakta sånn. Men det går også an å si utrolig leit at Jeanette ble skrudd ned, utrolig leit at vrakrestene ble funnet her, men umåtelig interessant at det har beveget seg. Det ingen andre enn Nansen som tenker det. For da det kanskje logisk å heller fryse seg fast i isen. Hvis båten du bygger tåler å bli skrudd fast i is, Maud skal til Vollen, den kan dere bare glemme å prøve å skru ned. Den har ligget lenge i isen. Disse båtene bygd for skruis. Fram verdens sterkeste treskute den dag i dag. Den kan ikke bli skrudd ned i isen. Da må isen komme over dekket. Det var det de prøvde å unngå hele tiden. Den laget som en ball. Sånn at når isen kommer sånn, så plopper den opp. Den og Gjøa og Maud. Det nettopp for å unngå press. Og det Colin Archer som bygger fram, ikke sant? Han sitter i Larvik, utvandret skotteslekt. Får penger av norsk regjering, 2 år. I 1993 så seiler de opp svenskeruta, Nordøstpassasjen, samme rute som Maud seilte først, før den gikk østover til Asia. Så drar de innover her, og så fryser de seg fast i isen med vilje. Mens hele Europa har dømt det nord og ned. Svenskene, ting skjer hele tiden. Du er nødt til å gjøre nye ting underveis. Du fryser fast i isen. Viking satt fast en måned her, så begynner de å drive nedover, og så går det jo litt sånn opp og ned og frem og tilbake. Det ingen rett kurs over Nordpolen. Dette jo grunnen til at ingen akademiker med på den skuta, for å si det rett ut. Fridtjof Nansen la jo ut en stillingsannons i Aftenposten, hvor han spurte, han ønsker forskere fra universitetsmiljøet til å være med på, står i stillingsannonsen, står det, å være med i isødet førstkommende sommer, og for en ubestemmelig tid fremover. Det ingen som vet hvor lang tid dette kommer til å ta. Hvor mange akademikere tror du blir med på turen? Får ikke en eneste akademiker til å bli med på noe sånt. Det er for risiko. Det er for høy risiko. De tør ikke. Bortsett fra Nansen da, med doktorgraden sin, så sitter de her, og så går det jo veldig... Det går jo ikke. Så de kommer alt for langt øst. Her nede så ser Fridtjof Nansen at de bommer, og da tar han og Hjalmar Jansen og går på ski i stedet. Kommer de ikke med båt, så får de heller gå på ski. Går til 86 grader 14, overvintrer på Frans Josefland. På julaften så blir det med at de skal bli dus, da vi ikke kaller hverandre etternavn lenger. Det var et veldig stort skille på Johansen og Nansen. Altså, den ene hadde doktorgrad, den andre hadde ikke utdanning, sånn at til og med når Hjalmar Jansen ble angrepet av en isbjørn og lå under og prøvde å sparke den vekk, og Fridtjof Nansen drev og kløna med rifla, så sa Johansen, nå tror jeg de bør skynde dem litt her, doktor Nansen, eller så blir det for sent. Så liksom, de holder stilen da. Men de blir funnet av engelskmenn på Frans Josefland, og da sa de jo, vi kunne lukte de før vi så de. Det overlevde på sel i selkjøtt og selolje i 9 måneder, mens Fram, som da egentlig skuta som går like bra til lands som til vanns, slipper ut av isen og kommer til Skjervø 1 uke etter at Nansen har kommet til Vardø. Og da unionsprosjektet ferdig. Altså. Når Fram kommer seilen inn Oslofjorden forbi Asker, da en som har gjort seg klar. Bjørnstjerne Bjørnson står i en robåt utenfor Nesoddtangen og leser nasjonaldikt når Fram passerer. Altså dette her nå bare glem Sverige. Altså det, ja, en som ble kvalm av dette her, det var Knut Hamsun. Da gikk han rundt til Kristiania og skrev på boka Sult. Han hadde det ikke særlig bra. Han syntes at de bodde på Grand Hotel en uke
Og titusener på titusener ropte hurra en ukes tid, og Fridtjof Nansen, nei, Knut Hamsun sa det får da være måte på til hurra, hurra, hurra. Men dette er jo et prosjekt som leder til en unionsoppløsning med en handlekraft og risikovillighet som verden ikke har sett før. Så går jo stafettpinnen videre da. Mens Fridtjof Nansen og de andre driver på med unionsoppløsning, så kommer kappløpet. Og da er det Roald Amundsen altså. Fordi britene har ikke gitt opp. Svenskene har lagt seg ned, de vil ikke drive med polarekspedisjoner lenger. Britene har bestemt seg for at de skal ta Sydpolen. Og det er de så dedikert på at de sender Shackleton først. Og Shackleton kommer på egen hånd. Alt er bestemt av byråkratiet i Greenwich. Hva slags utstyr han skal bruke, hvor langt tid han skal bruke, og så videre og så videre. Så han skal bruke hester. Altså det skal han gjøre, fordi du skal ikke pine hunder ved å ha de som trekkdyr, da for å bruke hester. Det går jo dårlig i dyp snø. Scott har fått et råd om å bruke ski, men han synes jo selv at det ser ganske teit ut da, å gå sånn her. Så de velger truger i stedet. Så det er feil på feil på feil i forhold til hva som fungerer. De er ikke interessert i å lære av Eskimoene, så de går ikke i selskinn, sånn som nordmenn gjør. Så de bruker ikke bikkjer, ikke ski og ikke hunder, og da høres det ut, det her er kappløp om Sydpolen, som dere sikkert kjenner til. Og det interessante er hvordan Scott og de på mange måter da er styrt fra utsiden og er nødt til å gå Shackleton sin rute, og så må de følge den der britiske retrettlinjen, så de er nødt til å gå sånn her og legge fra seg utstyr, og så må de tilbake, og så må de inn til resten, og da er det etablert depo her. Og så må de gå dit, og så må de gå tilbake og hente mer, og da er de kommet dit. Hvor mange ganger går de her til Sydpolen? 3 ganger. Det her er verdens verste blodslit. Det er Victoria-tiden, altså. Da skal jo en mann slite litt. Ref white man's burden, for å si det sånn. Men dette er det verste en gruppe har utsatt seg for. De skal gå til Sydpolen, og det blir et kappløp, fordi Roald Amundsen, han skulle jo egentlig til Nordpolen, han, med fram, og fryse seg fast enda lenger vest enn det Nansen hadde gjort for å treffe. Men så tar amerikanerne Nordpolen i 1909, og da snur Roald Amundsen båten, uten å informere den norske kongen eller Nansen, og så sier han til mannskapet, vi skal fortsatt til Nordpolen, men vi tar Sydpolen på veien. Vi tar en liten detour og bare stikker ned og tar den. Og alle synes dette er kjempebra. Og så sender han et brev til Scott, og det skriver nestkommanderende Oates, skriver om det. Det er et forferdelig kort brev. Beg to inform you, fram is heading south. Fram kommer til Sydpolen. Og da skriver Oates i dagboka si, det er det verste som kan skje. En ting er å følge forordninger fra England, men å vite at vi skal konkurrere med Norskis, det er ikke bra. Altså. Da sa det akkurat som om selvtilliten bare rant ut av oss. Fordi hva vet vi om Norskis? Norskis, de går rett på målet. Ekstremt handlekraftige, venter ikke, og så bruker de bikkjer. De er dritgode på ski, og så har de med seg Hjalmar Johansen i tillegg. Og det er jo ikke akkurat en smågutt. Så de driver og går her nede uten å tro på det de driver med. Mens Roald Amundsen kommer inn med fram, etablerer Framheim, venter på våren, så tar de bikkjer og dundrer inn. Det er et feilaktig forsøk i september, må snu, vente til oktober, så kliner de inn til Polen. Bruker 99, skulle bruke 100 dager. Og når Scott kommer gående her sånn, 17. januar, nesten en måned for sent, så er de så kalde og slitne, og da skriver Oates i dagboka si, vi visste at vi var i nærheten av Sydpolen, og så jeg plutselig noe som ikke var en snøskalv. Alle visste at det var et telt, men vi orket ikke å gå bort og sjekke. Og så la de seg ned for å hvile, og så triangulerte de for å finne ut hvor det er egentlig Sydpolen, så fant de det er der, hvor den gråe greia er. Så går de bort, og det er helt riktig, det er en teltduk, så åpner de teltet, og der ligger det, ifølge Oates, bare forferdelige ting. Norsk sjokolade. Altså, briter hater Freia, det må dere ikke, send aldri norsk sjokolade til England.
Og så lå det britene, altså norske ullundertøy. Ja. Norrøna, Bergans og Devola, vet ikke hva. Og så lå det to brev der. Et til den norske kongen og et til Scott. Så åpnet Scott brevet til seg selv, og der står det fra Roald Amundsen. Vi kom 14. triangulerte, dro 16. Vi har brukt mennene. Å tape det, det var en fair and square greie, altså. Men å bli omgjort til postbud for nordmenn, det er verre. Og så går det tilbake, og så fryser jo alle sammen fast 5 mil fra ettonsdepoet, det største depoet de hadde. Det er jo en tragisk historie. Fortsatt er det sånn at britene ikke vil slippe hva som står i alle dagbøkene. Vi har bare bruddstykker av dette. Men det interessante er hvor forskjellig mentaliteten er, altså. Og sånn sett, det geniale, og sånn sett står jo Amundsen ganske trygt på Nansen sine skuldre, da. Men det motet og den nysgjerrigheten de har i forhold til å gjøre ting annerledes, det er spennende. Så Fridtjof Nansen bryter jo med alle sannheter i forhold til å gå feil vei og fryse seg fast. Når Roald Amundsen midt i unionsoppløsninga seiler gjennom Nordvestpassasjen med Gjøa, så er det basert på en ting. Alle andre båter før har vært for store. Men det er ingen som har turt å tenke det. Så de tør å gå sin egen. Her er Maud, så den kommer jo snart hjem til dere, da. Fra Cambridge Bay. Lena og Lars har vel vært og sett på han. Basert på akkurat det samme. Det Maud gjorde var jo å seile Nordøstpassasjen. Det er jo Nordensjøl og svenskene i sin rute. Å komme helt til Asia. Det gjør han jo i 18 til et par og 20. Det gjør han i unionsoppløsningen. Roald Amundsen er kjempenysgjerrig på hvordan gjøre ting på nye måter. Så han begynner med fly. Tar to av flyene til Ellsworth og begynner å fly til Nordpolen. Det klarer han, altså. De må rydde rullebanen og litt sånn forskjellig. Men det løser de underveis. Og så kommer jo det her prosjektet. Er det noen som kjenner til det der prosjektet med luftskip? Det er Nobile, som hadde en italiener, som hadde funnet det på først. Og så sier Roald Amundsen, jeg skal til Nordpolen med luftskip, ja. Ingen har turt å tenke det før. Han klarer det, altså. Og så kommer det tragiske at når Norge klarer å lande på Nordpolen med luftskip, da bestemmer paven seg for at det skal vi også. Så han sender Nobile, han sier, nå må du også gjøre det. Og det gjør Nobile. Han tar et luftskip som ser helt likt ut, og som heter Italia, og drar mot Nordpolen, men det krasjer, vet du hvorfor? Paven har hengt et kors på 15 tonn under, som skal settes på Nordpolen. Og det gikk jo ikke så bra. Og da tar Roald Amundsen i 28 og leiter selvfølgelig etter sin venn, Nobile, og blir borte ved Bjørnøya. Men dette er spennende norsk historie om å gjøre ting annerledes, om å våge ting, og også stole på seg selv, altså, og egen vurderingsevne. Sånn sett, hvis man skal lykkes i kommune-Norge, så skal man ikke føle seg rævkjørt av Jan Tore Sanner. Vet du hva det kalles i psykologi? Lært hjelpeløshet. Altså, nå kommer det med flaks. Hvorfor sier Fridtjof Nansen, la meg fortelle dere en hemmelighet ved slike såkalt heldige foretagene. Fridtjof Nansen har lest bøker, han har skjønt en ting. Dette er typisk Nansen-sitat. Sett alle seil, ingen vakling, for selvtillit er den første hemmelighet ved helle. Altså, du må tro på det du gjør. I psykologien så kaller vi det mestring. I psykologien har vi et begrep for det, det er Albert Bandura sitt. Det er internal locus of control, indre kontrollfokus. Det at man tør å tenke, det som skjer, det er opp til meg. Dette kan vi gjøre noe med. Ikke Sanner, men vi kan gjøre noe med dette. Det er vi som kan påvirke virkeligheten. Og så vet vi fra psykologisk forskning en ting. Den der optimismen på at man kan påvirke omgivelsene og skape noe, den er litt optimistisk. Vet dere hvem som har en mest realistisk virkelighetsoppfatning i befolkningen? Som egentlig har skjønt hvor farlig det er å leve. Og som har skjønt hvor lett man kan bli syk, og hvor lite kontroll man har over egen fremtid. For de har skjønt det.
Vi andre derimot, vi går rundt og tror at vi kan få til ting. Og da er jo både Seligman, stressforskerne, Bandura, sosialpsykologene peker på følgende. Det at du tror du kan få til ting, det gjør at du setter i gang flere handlingsrekker, du prøver mer. Og der ligger en selvoppfyllende profeti, for desto mer du prøver, desto mer får du til. Er du med på det? Det er psykologiens bidrag til mestring. Og da er det ikke noe rart at Fridtjof Nansen strør om seg med sånne sitater heller. For du lykkes ikke hvis ikke du har tro på det du skal gjøre, altså. Og er villig til å prøve. Og hvis det er noen som har gått foran oss på dette her, så er det Roald Amundsen og Fridtjof Nansen i alt det de har gjort. Og Fridtjof Nansen, han har lest bøker. Han siterer denne filosofen ofte. Og det er Niccolo Machiavelli. Er det noen av dere som har hørt om han? Han har skrevet noe innenfor makt, som veldig mange sikkert har lest. Machiavelli skriver i Discorsi, han skriver mye om ledelse, han skriver masse andre ting, og han skriver at hvis du skal lede et fellesskap, sier han, så er det, hvis du tror at fellesskapet noen gang er i stabil likevekt, så må du tro om igjen. Det finnes ikke menneskelige systemer stabil likevekt, sier Machiavelli. Det er alltid uro. Det er alltid noe som skjer. Irrasjonalitet, har dere hørt om det noen gang? Nå tenker jeg ikke på dere, men folk dere kjenner. Og det er lagt merkelig at folk driver og ombestemmer seg sånn. Det er helt utrolig egentlig, altså. Norske ledergrupper er kjent for det utlandet. Norske ledergrupper kan si sånn, ja, det er greit, vi er med, vi skal den veien. Og så, nei, det gidder vi ikke allikevel. Så driver folk og ombestemmer seg. Folk kan til og med si sånn, nei, jeg mente det ikke, det var bare noe jeg sa. Det er sånn, hæ? Det er masse rare ting i mellommenneskelig fellesskap, sier Machiavelli. Det vil alltid være uro. Det er både stabilitet og ustabilitet i menneskelige fellesskap. Så ledere må lære seg å leve med både stabilitet og ustabilitet. Det er aldri helt stabilt, det er bare himmelen som er stabil, sier Machiavelli. Og kaos, det finner du bare i helvete. Menneskets verden er imellom. Det er både stabilt og ustabilt i politikken. Og så kommer det verste, som Machiavelli sier, og det her er kaosteori, eller kompleksitetsteori 500 år for tidlig, når han sier, det er tilfeldig om det er stabilt eller ustabilt. Og nå begynner det å bli litt skummelt. Og så fortsetter han, og så akkurat her så sier Machiavelli at små ting kan få kjempestore konsekvenser. Og noen ganger kan det skje ting som ikke er intendert, som fører til konsekvenser som er helt andre. Så ledere, når de våkner om morgenen, så må de være ganske sånn reseptive og liksom sånn, oi, hva skjer nå? For det er så mye rart som kan skje. Dette er kompleksitetsteori, det er noen av dere som har sett den filmen der. Sliding Doors. Den er laget av kaosteoretikere for å understreke en liten ting, og det er at en pitteliten endring i en utgangsverdi på en variabel kan få ekstreme resultater over tid. Og derfor så tenker vi helt feil om endring noen ganger. Det er ikke de største endringene som gir størst konsekvenser. Det er de riktige endringene som gir størst konsekvenser. Så tenker dominobrikker og så videre. Sliding Doors er en fantastisk film om en advokat i London som skal hjem til mannen sin. Starter med at hun løper ut av kontoret og ned til T-banen etter jobb. Løper ned Oxford Street, og så kommer hun i stor fart, og så vet hun at T-banen er på vei på perrongen. Og så er det en liten jente som tar tak i gelendret, som gjør at Gwyneth Paltrow må stoppe opp og løpe rundt henne og miste fart, og så kommer hun på perrongen, så smekker døren igjen. Og som hun går opp på Oxford Street, finner en drosje, setter seg den, kommer hjem, og på trammen står mannen og sier «Jeg elsker deg». Og så plutselig begynner filmen på nytt. Første gang jeg så den, så begynte jeg å slå på DVD-boksen min, og tenkte «Dæven steike, det er noe gærent her». Og så løper hun ned trappa en gang til, denne gangen her, helt tilfeldig. Så har moren bestemt seg for å dra datteren til seg, for det er så mange trapper, at jentungen gjør sånn, men får ikke tak i gelendret, som igjen fører til at Gwyneth Paltrow ikke som treffer henne. Og så får hun en liten brudd i hofta, blir kjørt rett til St. Mary's Hospital. Og der, akkurat den dagen, helt tilfeldig, så er det en veldig kjekk og veldig snill vikarlege som jobber der, på mottaket. Og så blir de forelsket av hverandre. Og så er Sliding Doors hvordan de to livene blir veldig forskjellige. Basert på hva da? Pitteliten variabel i en trapp.
Og det ikke sikkert det verre å bli overkjørt av en taxi hvis det en veldig kjekk og snill vikarlege på sykehuset. Altså. Dette kan man bli ganske syk av å tenke på. Altså, noen ganger når jeg tenker på dette her, så blir jeg stående i lyskryss og tenker sånn, kanskje vente i kontakt med. Og da kunne jeg sagt det, da kunne vi ha fått kontakt på det utenfor USA, fører noen vindmasser, så ble det masse, skal være masse nedbør på Østlandet. Nei, kom ikke allikevel da. Det var noe at vi har kontroll på alt, altså, for det har vi ikke. Ja. Så når værmelder driver og melder, så det sånn, hver i dag elsker vi å snakke om. Ja, se her. Så var det faktisk 29 grader på Toten. Det varmt. 6 grader over normalen. Men når det begynner med været, så sier det, ja, det kommer et lavtrykk inn, men langtidsvarslet, hvis dere ser på kroppsspråket den værmelder da, så kan dere se hvordan de, på en måte, de har så vondt inni seg. Når det kommer til påskeværet, ja, da kommer det til 10-dagersvarslet, og tenker vi sånn, fytterakkerne. Her er det mye som kan skje her. Og så har vi jo bare kystlinje. Og i tillegg så er de tvunget til å begynne ut i en øy ute i havet. Da skal vi starte på Spitsbergen, 10 dager fram. Det kan jo være hva som helst. Eller så kan du bare se, ikke sant, det helgardering hele kysten nedover. Og vi sitter sånn, ja, det blir bra, vet du. Dette kan vi planlegge for. Kan ikke det? Det er alt for langt frem. Det er liksom sånn, det er jo egentlig det Machiavelli også sier. Når det gjelder lederskap, så er man nødt til å lene seg fremover og ikke ta noe for gitt. Endringer kommer, så de skal man nesten, hva skal jeg si, omfavne, sier Machiavelli. Dette er det Fridtjof Nansen bruker. Machiavellis utgangspunktet så er det 50% sjanse for å lykkes. Resten er tilfeldigheter, og det det ingen av dere som vil godta som ledere. Men så sier Machiavelli, du kan tvinge kontrollen opp til 75%, men resten er opp til fortuna, sier han. Lykkens gudinne. Og så fortsetter han, sier han, hun er lunefull. Lykkens gudinne, hun gir ikke mye, like mye flaks til alle. Hun elsket Julius Caesar, sa Machiavelli. Har du hørt følgende sitat fra Caesar? Lykken står den. Det den kjekke lykken står bi. Før det var Aristoteles som hadde ordet. Lykken står den vise bi. Mens Caesar forandrer det og sier lykken står den kjekke bi, sier Machiavelli, hvorfor det? Jo, fordi fortuna elsker kjekkasser. De som prøver. Det hun hater, det reaktive vismenn som sitter. Dette lykkehjulet til fortuna. Fortuna den som styrer lykkens hjul. Hvis dere har vært på Tivoli eller roulette eller noe sånt, hvem vet hvor kula lander? Det ingen som kan vite. Det fortuna som styrer det. Og så sier Machiavelli, det verste hun vet, det selvgode folk som sitter på toppen av lykkens hjul og sier, når det gjelder kommune-Norge, så det jeg som har mest peiling. Altså, jeg trenger egentlig ikke å åpne øya engang. Jeg vet hva som skjer. Og jeg har så peiling at det burde vært lagt egne dagsseminarer på hva jeg har å si om det. Jeg gidder ikke å høre på det verste hun vet. Det hun vil se, det at du forsøker å gjøre noe med situasjonen. Være proaktiv og prøve å gjøre noe med det. Så vil du før eller senere bli belønnet, sier Machiavelli. Dette noen grunn til at Fridtjof Nansen hele tiden leter etter muligheter, fordi i filosofien til Machiavelli så kommer det begrepet som også en gudinne. Occasione, det ordet kjenner dere på engelsk. Den gyllene mulighet, eller occasion, kommer fra dette. Occasione, sier Machiavelli, det lillesøstra til Fortuna. Hun den alle ledere prøver å få tak i. Det mulighetens gudinne. Hun går rundt og byr seg fram for ledere. I alle fellesskap så dukker hun plutselig opp. Og så sier Machiavelli, hun så vanskelig å få tak i, fordi hun har tatt og gredd håret sitt den veien. Så du ser jo ikke muligheten komme. Hun kommer liksom ikke sånn, hallo, nå har du muligheten. Hun vanskelig å se. Men i det hun passerer deg, og du snur deg og ser etter henne, da du helt sikker på at det var henne, fordi hun har barbert bakhuset sitt. Bare for ertere. Så ser du sånn, fader, der hadde vi muligheten. Der gikk okasjonen forbi. Sier Machiavelli, de verste lederne da, det de som begynner å planlegge. Altså for å si det sånn, de begynner å lage komiteer da, på hvordan vi skal bli mer proaktive. Altså nå må vi begynne å gripe mulighetene, vi må nesten begynne å lage et svært mulighetsprogram, altså et eller annet sånn svær komitee, hvem er det som skal være med i den komiteen der? Og der var hun igjen.
Mens vi pratet om det, så gikk hun forbi enda en gang. Nei, nå må vi begynne å bli mer fremover. Nei, der var jeg igjen. Og nå er det 10 år til hun kommer tilbake. Så sier Machiavelli, sånne risikoaverse, feige, reaktive ledere, de kommer aldri til å lykkes. De griper heller hun som kommer 10 meter bak. Det er en litt annen dame. Det er en gammel dame uten tenner, med masse vorter, som er blind og som lukter kjempevondt. Hun heter Angeren. Og så griper hun i stedet, og så setter hun deg ned sånn, «Åh, jeg angrer så fælt, altså, jeg angrer så fælt. Skjer ikke noe da heller.» Det er denne handlingsteorien her Fridtjof Nansen har brukt. Egentlig er den veldig lett å forklare. Du kan få det til slutt, en eksempel med moren min. Jeg husker jeg var hjemme hos henne, en gammel, pensjonert familieterapeut. Skulle liksom høre litt om hvordan det gikk med barna mine. Så satt vi på lørdagskveld og tok et glass rødvin, og så går Dagsrevyen bak. Ingen av oss bryr oss, sitter og snakker. Og så kommer været. Ingen av oss bryr oss om det heller. Og så kommer lottotrekning. Og lottotrekning er jo hjulet til Fortuna som spinner rundt og rundt, og baller flyr rundt inne der. Vi er ikke interessert i det hele tatt. Så kommer det et 7-tall. Vi er fortsatt ikke interessert. Men så kommer det en vinner fra Verdalen. Og da våkner mutteren. Og så sier hun, det er jo litt irriterende da, med alle disse trønderne som vinner i lotto. Og så blir jeg litt overrasket. Så ser jeg på moren min. Så sier jeg sånn, jeg visste ikke at du spilte lotto, mamma. Nå kommer det svaret som bør skremme livskiten ut av dere som ledere. Og da sier hun, nei, jeg gjør ikke det. Tenkte dere da. Å bruke pensjonisttilværelsen sin på å sitte og irritere seg over trøndere som vinner i lotto, når du ikke er med selv engang. Det er definisjonen på lært hjelpeløshet. Det kommer aldri til å... Du kommer ikke til å få gjort noen ting med. Så tenker jeg, dette er veldig god reklame for Norsk Tipping. Det er 1 til 5 millioner. Du vinner ikke allikevel, men vær enig med meg med følgende. Sannsynligheten for å lykkes er uendelig mye større hvis du er med at ingenting kommer til å gå helt som planlagt. Endring er normaltilstand, men det åpner også for okkasjon og for muligheter og spennende ting, altså. Så er jo begge de to der, liksom, det er vår egen moderne arv, da, men de var ekstremt nysgjerrige og villige til å lære nye ting. Og tok ikke ting for gitt, altså. For det finnes alltid ny kunnskap, mens innovasjon, det er ikke definert som å finne opp hjulet på nytt. Innovasjon er egentlig å kunne tenke nytt om noe gammelt. For eksempel å tenke, kanskje vi nettopp skal fryse fast isen, selv om alle andre sier det er feil. Altså. Så det er å kunne prøve å tenke, utfordre egne sannheter og dogmer, og dette her med å tørre å ta sjanser. For de som ikke tør, de lykkes heller ikke. Tusen takk for meg og god lunsj. Tusen takk for deg, Kjetil. Det var en velfortjent god applaus. Jeg håper dere som meg har fått noe å tenke på etter disse, var det 2,5 timene. I forhold til eget ståsted, egen rolle, eget lederskap, men ikke minst i forhold til vårt felles kollektive lederskap, vårt felles oppdrag og vårt ansvar. Så slo det meg da du sa noe om at vi lever i narsissismens tid. Ja, da har vi i minste den fordelen da, at vi leder i fellesskap. For nå, tusen takk, en siste applaus. Virkelig inspirerende. Vi skal forevige de 3 kommunestyrene, det er varslet. Sånn at vi bruker nå noen få minutter til å rigge her oppe, så bli her i salen, og så kommer dere opp her når fotografen påkaller oss, så gjør vi det veldig fort. 1 minutt, 2 minutter, men ikke gå opp trappen enda. Hva? Ja, nei, det er jo deilig å være ferdig, men det er jo gøy når man gryper. Faren, du er knall, altså. Du er ok. Fy faren, altså. Jeg tror ikke du har vært så god før. Hva? Jeg tror ikke du har vært så god før, jeg tror jeg. Nei, ikke. Nei, så bra da. Passer det. Kjente du ikke selv? Ja.
Nei, men vi snakkes, vi. Ja, ja vi snakkes senere. Ja. Det er dere, så... Kom deg hjem du nå, så... Skal vi smi? Ja, for du går nå, ikke sant? Du drar du nå. Vi kan ha noe mat eller noe du nå. Ja, det skal jeg gjøre. Ja. Hvis du går opp trappa der nå, så slipper du... Du kommer fortere ut. Hva? Hvis du går opp trappa der nå, så kommer du fortere ut. Ja, jeg skal gjøre det. Ja, jeg har lagt frem. Thank you.
Hallo. Da begynner vi å nærme oss her. For å få plass til alle sammen, så trenger vi at de høyeste kommer opp først. Så vi gjerne har alle som over 1,85 til å komme opp først. De over 1,85, hvis de kan komme opp nå, så det flott. Thank you.
Det som begynner å prøve seg. Det er jo
kan du komme, for du stod så langt der, du stod så alene bak. Du står der, ja. Litt nærmere seg nå. Her, tenker jeg.